Da vi klart å starte. Jeg heter Sigve Pettersen, jobber i buildingSMART, og har ansvar for å sette sammen det her medlemsmøtet. Jeg har startet i buildingSMART for 3 år siden. Da ble jeg kastet rett inn i det med bestillerverktøy og metode og sånt for kravstilling til BIM. Og i løpet av den tiden så har mye skjedd, og som det sto i agenda, så har buildingSMART vært tidlig ute og vært krevende kunde for verktøy som kan forenkle prosessen og stille spesifikke informasjonskrav til IFC. Det er også kalt for buildingSMART. Historien der, og for dere som har lyst til å finne ordentlig detaljert ut, så er han Stena i kveld. Og det er han som skal æres for den utviklingen. Han startet den, og det var tilbake i tid der at det var veldig vanskelig å stille spesifikke krav. Veldig mange forskjellige spesifikke BIM-manualer, og det var ønske om å få samkjørt litt og forenkle. Så det er både buildingSMART Norge, egentlig et sett med målverk som er felleskrav, og det er tilgjengeliggjort i et verktøy. Som på en måte, siden det ikke eksisterer et verktøy i markedet, så har buildingSMART gjennom prosessen vært krevende å dra opp et verktøy. Og det verktøyet er BIM-Q, som blir presentert her av AST, av Thomas. Og så er det sånn at flere av medlemmene har verktøy for å bestille og definere informasjonskrav til BIM. Og derfor så har vi tatt med også Kogler, han Lars for å presentere det. Men det handler jo ikke om verktøy, det handler om metode og felles måte å stille kravene. Så derfor så har vi også fått med oss et eksempel, der vi statsbyggerne kommer å fortelle om hvordan man får tatt organisasjonskravene ned, og at man legger på hvordan det spesialiseres inn da i IFC-kravene. Så løfter vi det litt opp og relaterer det til ISO 19650, som er en standard som du er ute og i SWSB oversatt til norsk. Det er han Lars Kristensen som kommer på. Så den agendaen her er på en måte prøvd å designe så at du får et godt bilde av hva som er relevant for kravstilling til informasjonsleveranser i et byggeprosjekt. Og det er jo noe som det digitale veikartet har pekt på. Det digitale veikartet sier det er behov for et felles digitalt løft. Og til det her så er det da viktig at bestillere, stat, kommuner, store byggere og sånne ting begynner å kreve de hovedproduktene som er digitale tvillinger og digital byggeprosess. For å nå de her målene, jeg skal ikke gå for langt inn i det her, for det er godt kjent for det. Og for å få til det her bildet. Og det her medlemsmøtet er tenkt å være en måte å konkretisere og vise eksempler på hvordan noen har gjort det her. Og spesielt synes jeg det er interessant å peke på hvem er det her medlemsmøtet mest relevant for. Og da mener jeg det er private og offentlige bestillere, altså de som stiller krav. Og det er også det veikartet tenker på som de som går i front. Så det synes jeg må man ta med seg livet. Det er beskrivet, og det blir også noe man kan se og referere tilbake til. Jeg har introdusert agendaen, og det er meningen at det skal være en rød tråd, så derfor skal jeg være veldig kort prøve å sette rød tråd. Og da vil jo det være noe som kommer mer forklart i de hvert enkelt innleggene. Så organisasjonskrav kan man dekkes av ISO 19650, og det er en måte å trekke organisasjonskravene ned til en prosjektkontekst. Og da har man en prosjekt med forskjellige steg og leveranser av informasjon. Og det da sier at vi definerer dem
og sørge for at når du får dem levert, så skal du kunne validere dem. Og det da noe som vises eksempler på i dag. Det har buildingSMART hatt standarder for en god stund. Så buildingSMART har en gjerne prosessstandarder, så har vi en standarder rundt det med betydning av data. Så for eksempel smart databok er en implementasjon her. Produktdatamaler er en også. Og så har vi også en standard for måten du transporterer data på ISE. Meningen med buildingSMART at vi skal prøve å få til en brukerstyrt utvikling av næringen. Så først må vi da definere behovene, så kan man løse de med åpne standarder, solution design, og da det mulig å implementere de i her. Og du tar det brukerprosjektet. Denne metodikken noe som kan gjøres på mange nivåer. Og for de som har brukt buildingSMART Norge-guiden, så kan man tenke på det som at du har et buildingSMART Norge-guide, som alle felleskrav, og så kan du lage organisasjonsspesifikke krav, men du kan spesialisere for ditt behov. Og egentlig så kan man tenke seg til at statsbruk, selv om det på en måte mest nasjonale, det store organisasjoner, så det egentlig organisasjonskrav som måtte bruke IFC som mer på et internasjonalt nivå. Tilsvarende at hvis du bruker Bridge, for eksempel, som internasjonalt nivå, så tar det i norsk kontekst, så vil du kanskje berike eller oversette og bruke ditt eget klassifikasjonssystem, som kan være fylkes. Da har du det mer nasjonalt, og det trenger ikke alle andre land å forholde seg til. Og i buildingSMART så har grunnlaget for den referansekravene som ligger i malen som vi kan bruke i buildingSMART-verktøyet. Det da gjort sånn at vi har hatt referansegrupper som har representert alle fagene, og de har definert kravene for forskjellige prosesser. Hvordan informasjon trengs, hvordan tid, og så videre. Og så har man gått med og spesifisert hva vil det si i forhold til IFC. Der trenger du kanskje et verktøy for å hjelpe deg med matematikk, da vil du ha modellere ganske teknisk. Og så kan det være noe for enkel implementasjon. For eksempel sånn at hvis du vil lure på hvordan du skal støtte og georeferere en bilmodell i verktøyet og eksportere det i IFC, så det en standardisert måte, et forslag til en standardisert måte å gjøre det på det internasjonalt, og vi har en prosessveileder for det. Så det her på en måte sånn som buildingSMART består av mange brukergrupper, også på det nasjonalt og internasjonalt, og det her liksom formålet. Så det her liksom det vi skal komme sammen tverrfaglig å gjøre i buildingSMART. Jan Erik Hol valgt som leder for teknisk gruppe, og så har vi forskjellige ledere av forskjellige grupper, avhengig av hvordan du mener det, som du delt inn i områder. Og så har vi fortsatt et ønske om å få mer aktivitet i programvaregruppa. Ja. Jeg skal faktisk ta det her direktøren for byggkvalitet i denne prosessen, så jeg skal vise akkurat det siden de ikke selv har vist det. Så første steget deres i byggesaksbil at de kartlegger alle behovene og alle aktørene i den prosessen. Det involverer en del som snakk og intervjuer med kommuner og så videre, saksbehandlere og den type ting. Og da du på kartlegging av dine krav. Det steget nummer 1. Etterpå så har du et godt grunnlag for å oversette til en løsning med åpne standarder. Og da vil du se noe sånn som det her, som de som har brukt buildingSMART Norge-guiden kjenner litt igjen noe av det her. Da har du et løsningsdesign, og parallelt med det så har du også en maskinlesbar fil som gjør at du kan validere at IFC som kommer leveres riktig. Det vi har gjort her i byggesaksbyen, og da hadde vi laget en testserver som dere ser her. Og det her var litt fra fokus. Frode kom med fra Archicad, et eksempel, og så hadde vi alle de her leverandørene samlet. Flere ble invitert. Og jeg vil anslå at i Norge så har vi begynt å nevne rundt 80% av verktøyene for ansvarlige søkere skal
lage en bild for byggesak. Så det på en måte implementasjon. Her så lastet vi opp tegner og endret litt på krav og så videre. Til slutt så hadde ingen noen feil når de leverte inn bilen. Da har vi verifisert at verktøyet kan gjøre det uavhengig av om du setter i symmetri sitt portefølje eller fokus eller og så videre. Da kan direktøren for byggkvalitet stille krav. Og så kan de ha det sånn at alle kan bare laste opp og sjekke før de leverer. Det en styrke ved bruk i prosessene vi lager. Så det litt resultatet for ett case, og så ønsker jeg at Anette kommer å fortelle litt om hvordan du kan ta de strategiske nivåene som man får da implementere med. De har også de her maskinlesbare sjekkene. Så jeg vet Vi vil for så vidt ha en runde med diskusjon og spørsmål til slutt. For det her en endring. Vi kommer til å buildingSMART som blitt skrevet på nettsiden for å ta med vårdpress. Det vil ikke være et verktøy for levert av buildingSMART lenger. Det kommer vi til å ta med. Det blir en overutfasing av det, og da vil det være overlevering til guiding på hvordan andre verktøy kan ha. Det to som kommer og presenterer det. Så det kan være en diskusjon. Nå det ikke 9. første i dag, det 30. første, så det lag. Takk. Nå litt sånn, jeg stiller meg veldig åpent inn i løvensskole, for jeg kan jo ikke gjøre noe sånn detaljert om BIM, men Frode sitter på bakerste benk, så du får gjerne ta på det. Hvis jeg får noe spørsmål, jeg ikke glede saken. Eller du gjør det. Digital tvilling, noen av dere var sikkert når vi hadde frokostseminaret sammen med buildingSMART Norge og Bygg21, så det blir litt repetisjon på det, men jeg tenker at det viktig, for det dette vi driver med. Og det her vi på en måte har veldig, veldig stor fokus for tiden. Og det fordi at vi ønsker å jobbe med, siden vi har hatt den her også, så vi har 2 produkter i digitale veikarte. Det digital byggeplass, og det digital tvilling. Og vi har jobbet ganske mye med digital byggeplass, og testet ganske mye på det. Og så må vi gjøre noe med den digitale tvillingen, som jeg opplever at ganske mange har litt utfordringer med å finne ut hva egentlig den digitale tvillingen. Hvordan ser den digitale tvillingen bygd ut? Hvordan samler informasjonen? Og hvordan jobber vi med disse forutsetningene som ligger i bånd? Felles digital plattform, hva det? Hvordan jobber vi med standardene? Det jo hver nå på åpne standarder. Og så har de organisatoriske tingene som handler om kompetanse og utstyr, som ekstremt viktig, for dette må forankres i strategi, i ledelse og i utviklingsperspektivene i organisasjonen. Det som vi snakket om, dette ikke teknologi først og fremst. Det transformasjonsledelse i mye større grad. Men vi har en ambisjon, for vi tenker at det et potensial her for å virkelig få til noen store. Ja, litt sånn verden-opplevelse i dag. Dette kjenner dere sikkert til, mange av dere. Jeg har jobbet i forvaltning og drift i noen år, og jeg vet at det situasjonen på veldig mange av våre eiendommer. Vi har 2,9 millioner kvadratmeter eksisterende eiendom. Vi snakker mye om BIM i byggeprosjektene. Men det noe en gang sånn at 80% av de byggene som skal stå i 2050, de bygd allerede. Så vi må jo også forholde oss til all den bygningsmassen og all den eiendommen og alle de verdiene vi allerede har. Og hvordan skal vi klare å digitalisere all den informasjonen og legge til rette for det. Der det både økonomiske og bærekraftsmessige perspektiver som viktig for å løse de utfordringene vi står overfor. Og det ikke effektivt. Vi bygger utrolig mye informasjon veldig, veldig mange ganger om de samme objektene. Så det vi har gjort hos oss, vi har hatt et konseptprosjekt. Vi har gjort en konseptstudie hos oss, første halvår 2018, hvor vi satt sammen en masse folk, leier inn masse studenter, for å se på hvordan skal vi rigge en organisasjon for å klare å bygge en digital film. Så konkluderte de med at det en del områder som vi må bygge på. Vi må etablere mye nye kompetanseområder. Vi må anskaffe en del verktøy, og så må vi finne ut av hva vi ikke har og hva vi trenger.
Og så må vi selvfølgelig samarbeide med bransjen. For det litt av det som byggøringen, at den veldig, veldig fragmentert. Og det veldig mange aktører, veldig stor verdikjede. Og vi jo aldri, vår data jo ikke bedre enn den dataen vi får inn fra leverandørene. Så da må vi ha med alle, sånn at vi kan klare å sikre at den informasjonen vi har den kvaliteten vi faktisk trenger. Så har vi definert, og det den definisjonen som ligger også i verdekartet. Så det her ikke noe hokus-pokus eller noe nytt. Men jeg tenker at det handler jo for oss da, så handler det om at vi skal kunne tilgjengeliggjøre informasjon, nødvendig informasjon, for det kan bli en overload av informasjon. Så vi må ha en kritikalitet oppi dette her, vi må være kritiske, hva det faktisk vi trenger, når. Og så det noe med, vi har jo snakket mye, jeg kom inn med å begynne å jobbe veldig med digitalisering for et år siden, så var det veldig mye BIM. Alle dimensjoner i BIM. Jeg ikke sikker på om BIM liksom svaret. For meg det ikke to streker mellom digital tvilling og BIM. Fordi at digital tvilling handler om et sett med informasjonselementer som mye mer enn bare 3D-modellen, og mer enn bygningsinformasjonsmodellene. Det handler om hvordan vi kan koble kostnadselementer inn, hvordan vi koble ressurser inn, hvordan vi koble beslutninger inn. IoT kommer for fullt. Så det handler om hvordan vi syr sammen all den informasjonen. Men BIM og IFC som en åpen standard ett av informasjonselementene som viktig. Og vi må ha en datastruktur som gjør at vi klarer å koble den informasjonen. Det sånn vi tenker når vi tenker i kvalitet. Så det vi har gjort hos oss at vi har startet et prosjekt. Vi startet et prosjekt i høst. Jeg prosjekteier for det prosjektet. Det tar for seg, det representanter fra hele organisasjonen. Og vi har det forankret i toppen. Og vi jobber ut fra noen virksomhetsarkitekturtilnærming. Og det betyr at vi jobber ikke primært på teknologi. Vi jobber i hele stedet. Jeg skal komme litt tilbake. Har du gitt meg litt tid på tiden? Hvis du har kontroll? Det har du ikke? Nei. Så har vi jobbet ganske mye med den her. Fordi hva en digital tvilling? Og det var litt det jeg var inne på. Og vi har jo målet vårt at vi skal effektivisere prosessene våre. Vi skal øke kvaliteten, jobbe raskere, jobbe smartere, levere bedre produkter for kundene våre. Arealeffektivisering en viktig del av det. Time to market på produktene, hvor man snakker om time to market på byggeprosjekter for eksempel. Kommer raskere i gang, kommer raskere til ferdige produkter. Så vi skaper verdi tidligere. Og da det prosessene som målet. Så har vi sagt at for oss digital tvilling, det en sånn motor i midten her. Og da vi inne på det, å koble sammen informasjonselementer fra forskjellige kilder. Så informasjonsbehandling, og hvordan de koblet sammen, og klarer å hente og putte ut der hvor det trengs. Basert på hele veien at vi tenker en sånn bisentrisk tilnærming. Vi skal ha sugerør ned i de forskjellige systemene, og vi kan levere informasjon fram og tilbake. Så vet vi ikke om dette mulig på alle områder. Men vi tror ikke at det en stor mastodont av en leverandør eller et system som kan løse opp dette her for oss. Ting skjer så fort, ting endrer seg. Men vi vet at vi har noen modeller. Det vi veldig klar over, og de skal vi fortsatt ha. I alle fall en stund. Så har vi noe dokumentasjon på de byggene vi har, og så har vi jo per i dag masse tegninger på det vi har fra før. Vet ikke hva vi skal gjøre med det. Skanning begynner å bli mye billigere, mye mer effektivt. Kanskje vi bare skal kaste det vi har med tegninger og begynne å skanne at det vi trenger. Vet ikke. Og så har vi en hel verden med andre informasjonskilder. Og så har vi sagt at hvordan vi klarer å koble sammen den informasjonen som vi har, og andre har. For jeg har også en møte med DBK på fredag og snakket om ESF med byggesaksøknad. Og det klart at det en viktig premiss inni her for oss. Og det å utfordre på hvordan vi tenker det, for når arkitekten skal levere en byggesaksøknad, så hvorfor skal vi ha den når vi kan ha et åpent API inn mot DBK sin e-saksbehandlingssystem? Det ikke sikkert vi trenger å lage det selv, det vi kan hente det derfra. Og det å åpne opp alle disse tankegangene og se hvor det informasjonen skal være, hvor skal den bo her, og hvordan skal vi klare å sy det sammen. Og så kommer det intelligente bygg, det kommer masse sensorer, det kommer IoT, det kommer AI, og hvordan klarer vi å utnytte det sammen med den informasjonen vi har. Hvordan klarer vi å koble prediktivt vedlikehold opp imot FTV-dokumentasjonen, sånn at vi slipper å måtte, sånn som vi må i dag. Hvis vi skal inn på en analysemarked i dag, så vi kanskje FTV-dokumentasjonen manuelt. Vi må inn der, se frekvenser,
verdier på tomter og legge det inn, sånn at vi kan se på hva faktisk verdi. Vi må klare å effektivisere disse prosessene, så vi klarer å hente den informasjonen vi trenger til det vi trenger til, og det klarer vi ikke i dag. Så det liksom vårt kart da, for den digitale tvillingen. Og så har vi ute en sånn request for information, den med frist til i morgen, hvor vi har skissert dette, hvor vi egentlig ber om innspill fra leverandører og marked og bransjen. Dette realiserbart? Hva det som modent? Hva ikke modent? Kan vi gå ut på det? For vi vet at nå må vi anskaffe. Og kanskje noe må utvikles i samarbeid. Og vi ønsker å se på om vi kan bruke innovasjon på dette. Spørsmål? Jeg skal ta det etterpå. Du har det greit med tid. Ja. Det liksom, stemmer det med hvordan dere andre tenker at en digital tvilling kan se ut? Eller det helt på skivebom? Ja. Jeg jobber litt i England, og i forrige uke så kom den britiske regjeringen ut med et brev om at de skulle bygge en venn for dette. Og det mer en plattformtenkning, hvor de prosesser, systemer, produkter, egentlig myndighetenes store utfordringer. Hvor det grønne og økonomi var to store drivere. Og de tenkte mer for alle, altså de skal begynne med skoler, og så det barnehager og alle typer bygg etter hvert, hvor produsentene connecter seg rett mot plattformen da. Hvor de fikk med produsentene i en større grad. Så jeg bare stiller spørsmålet til tenkningen da. Og her Statsbygg inne og egentlig defineringen av det ganske sterke. Og dere definerer et kart som viktig for veldig mange. Så jeg vet ikke, men det for at dere prater sikkert med veldig mange. Men jeg tror det litt overordnede da, kan være viktig å diskutere og debattere for de som bygger mye da, av bruker offentlige midler. Og egentlig drifter mye offentlig infrastruktur og bygg. Ja, og vi tenker at dette her, særlig når det koblingsmotoren, i stedet for en plattform, så det her det ganske mye som gjenbrukbart, og som kan på en måte brukes av flere. Ja. Vi tror ikke at dette et produkt som nytt for oss. Ja. Så vi har på en måte kanskje heller tenkt at den strukturen i midten kanskje noe som både kommuner og andre offentlige byggere kan gjenbruke, men ikke nødvendigvis at det skal bli en felles plattform på. Så det har vært vår tilnærming til det. Sånn jeg tenker at det veldig bra hvis man har som Statsbygg et åpent sinn akkurat i utviklingen av strategien da, for hva man ønsker å oppnå. Fordi at dette kan applikeres til flere enn bare Statsbygg. Det flere byggverk enn hva Statsbygg, ikke sant? Ja, absolutt. Vi jo bare liksom del av dette. Kommunene jo det stor og viktig del av det. Mye større. Og det derfor det så viktig for oss nå å få tilbakemeldinger før vi på en måte setter for mange føringer på våre prinsipper. Så det derfor på en måte fint å være her, og jeg håper at liksom, vi vil ha tilbakemeldinger, vi vil ha den dialogen. Det kjempeviktig. Andre ting? Andre refleksjoner? Ja. Rudreflik. Du viste Togoff-modellen på den forrige. Den burde du vise. Jeg kommer da. Bare tok den først. Ja. For da kommer jeg videre på det. For det den tilnærmingen vi har valgt da. Og det at jeg skal valgt å ta en virksomhetsøkning tilnærming. Så vi sier vi skal ha det modulært, vi skal ha det fleksibel, og vi skal få det til å gå gjennom hele produkten vår i hele verdikjeden vår fra strategi og til gjennom hele. Det må henge sammen med de strategiske overordnede målene, og de jo forankret i de føringene de får fra vårt departement, og også veldig koblet selvfølgelig på bærekraft og effektivitet. Og hvordan vi på en måte bygger opp kapabiliteter og teknologikapabiliteter for å klare å utvikle dette. Men igjen, vi jo avhengig av å gjøre dette i samarbeid med bransjen. Både programleverandører, entreprenører, rådgivere, andre som på en måte inne og toucher, og som må være med så vi ikke bommer på dette her. Og da kommer denne toga, som et rammeverk som
Vi sitter nå, hjemme hos oss nå, så sitter det 15 stykker der, eller 10 stykker på TOGAF-kurs, 2 dagers kurs for å starte sertifiseringen. Så vi på en måte veldig på vei inn i dette her, og se hvordan vi skal klare å bryte med det. Med å se, dette på en måte sånn som vi har tenkt at vi skal gjøre det. Vi har prosessene og oppgavene, og så det et sett med applikasjoner som vi ikke skal låse oss på, fordi at modellene kommer til å endre seg, prosessene endrer seg hele tiden. Så må vi ha kontroll på informasjonen. Vi må ha datagovernance, vi må ha fokus på data. Og så må vi ha en teknologistruktur som robust, men samtidig fleksibel. Og det jo veldig, det jo ikke nødvendigvis som at det lett å få til det, men jeg tror det en forutsetning, fordi at vi må kunne bygge opp, og vi har også en sourcing-strategi, så vi skal ut i skyen med alt vi kan ut i skyen med. Vi har ikke noen ambisjon om å sitte og søve dette her selv. Så vi ønsker kompetanse. Og så det jo det som vi legger i den koblingsmotoren. Og det det her jeg mener at det overførbart til veldig, veldig store deler av næringen egentlig. Fordi i en bygg så det jo, hvis du tenker asset management som utgangspunkt, så har vi et sett med nøkler som koblet opp mot bygget. Bygget har en struktur, og vi har en IFC-struktur som vi har lagt inn, som ligger der. I tillegg så har vi over flere år, mange år, brukt TFM, tverrfaglig merkesystem, som en struktur som på en måte en menneskelig lesbar, gjenkjennbar struktur, som enklere å kommunisere rundt enn en guide IFC-struktur. Og vi har sagt at den skal vi videreføre. Vi skal bruke den TFM-strukturen. I tillegg så kommer jo, Get-in, hvor skal vi få inn det, produktgratifikasjonen? For det viktig, for det har vi ikke i dag. Og eiendomsnummer, matrikkelnummer. Matrikkel en utfordring for mange kommuner å ha forskjellige strukturer på matrikkel. Den ikke i staten, den på en måte... Så der det en jobb som gjøres også opp imot Kommune-Norge, opp imot DBK. Så det på en måte det vi har tenkt at på en måte nøkkelen. Og veldig mye av dette her kan gjenbrukes av andre, og før egentlig kanskje være et bransjestandard i så stor grad som overhodet mulig. For da kan vi begynne å flytte disse modellene. Så jeg selger et bygg, så kan jeg selge modellen om den digitale tvinningen også, basert på den strukturen her. Og at koblingene finnes. Og at det mulig å hente informasjon fra et sted til da. Så det på en måte noe av det vårt. Ligger in-house. Mye av det jo åpne standarder. Det klart det med eiendomsnummer og bynummer. Vi må ha noen strukturer også som våre statsbyggsene. Fordi vi skal koble ut økonomisystemer og personalsystemer og den type ting. Men mye av det også felles strukturer som bransjen kan gjøre sammen. Som åpne standarder. Det noe vi mangler? Det noe som burde vært med som ikke her? Knytningen mot produsenten. Get-in. Ja, det ikke så enkelt. Nei? Ta det i presentasjonen din. Jeg kan ta det. Ja. For det veldig viktig innspill. Ja. Tech-sjekk, for eksempel, sjekk av tech-krav. Det gjør vi ikke på Get-in. Nei. Men da spørsmålet om det skal ligge andre steder, eller hvor det skal ligge. For det blir jo en prosessuell tilnærming. Ja. Og vi har jo også i tillegg, så har vi også anskaffet akkurat nå et klimagasregnskapssystem, som også kommer inn mot dette her med å sjekke mot FD-ene, for eksempel. Ja, så det blir knyttet opp imot det her, og da kan vi også tenke at produkter blir koblet opp. Så det jo på en måte noe med, vi utvikler oss jo hele veien på det, men spørsmålet om det skal være en sjekketugjørlig form. Altså, ja, det hvilke steder det skal være. Jeg forstår hva du mener. Hadde du noe... Det spørsmål hvordan du strekker det, men den fortsatt som å si fokusert og fysisk fokusert, mens det kommer inn på IoT og sånt utvikling, så det det samatiske som det Og det jo ustrukturert data som kommer inn, så det noe av det vi sitter og jobber med nå. Og det, jeg kan da bare ta det videre på neste, for det jo mye av det vi har gjort, det litt sånn digibyggverden da. Ja, takk. Det det vi har eksperimentert med, og det vi ser verdien av å eksperimentere med mye av dette her, at på mange av disse eksperimenteringene våre så ligger det masse ustrukturert data som vi nå begynner å jobbe med og se hvordan det skal henge sammen. Akkurat som du sier, hvordan skal vi klare å koble på IoT-data fra eksterne databaser, koble på SD-anlegg-informasjon inn imot. Så det veldig mye her som vi også må teste på, og det har vi
Mye av det har vi eksperimentert med nå igjen opp i digibygg-aktivitetene som vi har holdt på med et par år. For å se hvordan dataene produseres og skapes, og hvor de lagres, og hvordan vi kan tilgjengeliggjøre her. Så det helt klart det en nøtt som ikke åpenbart, tror jeg. Men jeg tror vi må ha en felles struktur på bygget. Og ha et felles sett med nøkler der, og så vil noe av det være strukturert og ustrukturert. Og så det klart det masse elementer. Sikkerhet, etter oss hele veien her, det mange ting. Og det vi har gjort nå, vi har oppsummert mye av det vi har holdt med nå i digibygg et par år, for å se hva læringen og hva vi kan utnytte. Dette jo alle disse testene som vi holder på med. Vi snakker AR, vi snakker om bruk av MMI, automatisering, alle disse tingene som handler om dette her, handler om hvordan vi bruker informasjonen til å skape enda mer verdi. AR for eksempel ser jo at det fantastisk verdi til verktøy, både på byggmasse og drift. Det at du kan ha med deg modellen ut og se en mixed reality-verden, det veldig, veldig verdifullt. Og et stort potensial hvis vi har strukturert informasjon og visualisert informasjon. Så det tror vi på. Så vi løper liksom litt begge veier. Vi har en langt utviklingsløp på digitalt bilder, og så vi avhengig av å teste og prøve ny teknologi parallelt, sånn at vi ser hva vi på en måte må forberede oss for til i morgen. Det var egentlig det jeg hadde tenkt å si, at det sånn det. Fordi vi vet ikke fortsatt enda da, om det en drøm i kontoret, eller om det en autonomt fly. Det får vi se på. Men jeg tror det viktig å hele tiden justere og korrigere. Vi vet ikke hvordan det ser ut om 5 år, og hvordan den digitale utviklingen faktisk 5 år. Men vi må begynne, og så må vi tørre, tror jeg viktig. Vi må tørre å stille krav om nye ting, og vi må tørre å ta bruk. Og så det på en måte, ok, Getting ikke 100%, men det en viktig nøkkel. Vi må tørre å begynne å ta i bruk nye ting. Det tror jeg også. Skal vi justere underveis. Takk for meg. Da kan han Tove om saken mens jeg gjør. Så det veldig interessant å se på hvordan vi jobber med å sette krav helt fra strategi og nett med hele organisasjonen. Da tar han Tove oss videre ned inn i grøten. Ja, takk for det. Jeg legger merke til at ta overløsning på projektoren her litt inn i grøten. Jeg håper jeg kan bruke noen for på det. Jeg har vel fått til et sånn støttestøtten 20 minutter for å snakke. Det blir jo prøvd å henge med på dette som står på prinsippene, men jeg prøver å snakke litt mer om teknikken rundt av det. Det egentlig 3 ting som jeg vil si litt om nå. Og overskriften da dere kom til manual 2, som vi har gått og pratet om egentlig siden 2015, og så har vi sagt ja, det kommer før jul. Så jeg har vært litt nøye med å si at jeg har ikke presisert litt jul. Så det har tatt sin tid, og vi fortsatt ikke ferdig, men vi der nå at vi har noe vi kan bruke i operative prosjekter, tror vi. Vi har så vidt testet det litt, og vi kommer til å etterspørre blant våre mål, og det å ta det faktisk i bruk på noen praktiske prosjekter til å få erfaring. Litt tilbake til siste foilen til Anette, som gikk på at vi ønsker å ha resultater underveis. Vi går ikke rett fra å bygge opp en Rolls-Royce med alle enkelheter og får ingenting før Rolls-Royce står der. Vi går om sparkesykkelen og mobile. Så vi ønsker å bruke prinsippene nå, og se hvordan det går. Men vi skal ende en Rolls-Royce. Vi skal ende en Rolls-Royce, tror jeg. Firmabilen var med, tror jeg. Begrepsmessig, hva en strategi BIM-manual? Nå snakker vi BIM-manualer, BIM-guide, BIM-retningslinjer, BIM-strategier, det jo liksom fort at man snakker litt forbi hverandre. I den sammenhengen her, så det en manual med krav til leveranser, altså produktet, fra ulike aktører, ulike baser, med ulike milepæler. Så ligger det også litt veiledning til ønsket om en struktur som går på nedoverbygging og sånn. Og så hva det ikke da. Det handler ikke så mye om prosessene her i den manualen.
ikke hvordan man skal modellere egentlig, for å komme frem til produktet. Det heller ikke en manual som tegningsproduksjon, selv om det er ganske vanlig på en måte. Når man gir ut en PDF, så samler man liksom tegningskrav og modellkrav. Det må man jo gjøre. Man må jo foreløpig produsere tegninger fra modellene, selv om den våte drømmen er 21 modellbasert. Det er noen ytterst få som har turt det i Norge, og så vidt jeg kommer til å velge. Jeg er litt sånn, jeg er ikke helt gutta på skauen, jeg er litt guttene i skogbrynene. Det var litt edere, så vi har fått en storkonsult, og andre som går foran og ser hvordan det går, og så har vi jo forstått en litt mer langsiktig ambisjon i å gå over til mer og mer modellbasert. Men i første gang så har vi jo sagt at vi skal ha tegningsløse prosjekter, papirløse, takkanett. Vi har sagt papirløse prosjekter, vi vil ha minst mulig papir på byggeplass, vi vil ha digitale løsninger, dyngkiosker, padder, den type løsninger, hvor man tilgjengeliggjør både modellene og tegningene for de som skal jobbe. Og så tror vi jo at over tid, at det går mer og mer mot neste modell. Ja, og det er heller ikke noe sånn, det er noe med velkomstell å gjøre egentlig. Nok om det. Ja. Kort om historien, vi har jo holdt på med byggmanualer helt siden 2008 egentlig. Høgskolen Tromsø-prosjektet som startet i 2005. Gjorde at det var den første, som var litt mer sånn lærebok. Og så kom det en i 2009, som egentlig ganske mange var ganske fornøyde med, som på mange måter var veldig bra, for det var veldig konkret. Problemet var at det var veldig konkret på noen ting, og så sa man ingenting i resten. At det ble veldig sånn dårlig balanse i hva det var om. Så vi valgte å gå tilbake til en litt annen form, som er på en måte mer eller mindre den vi har nå. Som vi har inntrykk av at det er en del andre som bruker også. Det står jo relativt konkrete krav der, selv om det også tenker på folkevart. Men den er til en viss grad brukbar. Såpass for eksempel Solibri har jo laget det på egen hånd, et eget regelsett som ligger i Solibri nå, som er jo på sjekkkrav i henhold til faktisk innvalg. Ja, men alt dette her er jo i prinsippet rapporter, altså PDF-formater, hvor det er snakk om menneskelesbarhet. Og det vi nå ønsker da å gå over til er jo at vi, ja, det skal fortsatt være menneskelesbart, men vi ønsker å gå over til noe som også er maskinlesbart. Og for å få til det så må vi være noe nok mer presise. Jeg kan ikke si at det skal være en high rating på omtrent de objektene, vi må være veldig presise på hvilke det gjelder og hvilket egenskapssett det skal legges i og sånn, og med fire rating. Og vi ønsker da å bruke programvare for at egentlig både de prosjekterende og oss selv skal kunne automatisk sjekke at kravene er oppfylt så langt det er mulig. Da tror vi jo at kvaliteten modellene blir bedre, og at man frier tid til å gjøre det som man helt sikkert fortsatt må gjøre, er det ting som må sjekkes manuelt av mennesker, ikke minst faglig. Ja. Ut fra det igjen så ønsker vi da å lage noen gode kravmaler innenfor de ulike fagene som raskt kan tilpasses til de enkelte prosjektens behov for noen kravsett. Altså det er egentlig det jeg jobbet med eller mindre siden 2015 å lage et kravsett. Ender opp i sånne templates. Det betyr ikke at alle byggeprojektene skal bruke akkurat den templaten. Jeg kommer litt mer tilbake til det, men det betyr at vi skal ha noen templater vi kan ta som utgangspunkt. Så da har vi endt opp med det som vi har kalt manual 2.0. Og prinsippet er da at vi har en gravdatabase, så vi kommer tilbake igjen til hva det er for etterpå. Og så er jo prosessen da at fra våre grav så går vi inn til de prosjekterende som sitter i diverse designverktøy, typisk som Revit, ArchiCAD, Bentley, Vectorworks, Tekla, DVS, Magicant, hva det måtte være nå. Og forutsetningsvis når vi jobber for oss, så skal disse kvantsystemene være i stand til å eksportere til IFC effektivt. Og i dag så snakker vi jo i praksis om IFC versjon 2.3. Så var det jo sånn rommelig smartere og at vi gikk sammen med da de andre studierer og snart fra 2016 februar, så skulle alle levere IFC 4-modeller. Og så hadde vi jo foran oss, men vi var heldigvis ikke alene for det, at alle hadde fått en sertifisering av IFC 4, dette her var enda ikke noe. Så der håper vi jo inderlig at det må snart gjøre noe. Reference-view er like rundt hjørnet siste. Vi har sagt like hjørnet, men det er faktisk at det er langt. Vi tror at det kommer da nå. Og så kommer det jo da design transfer-view etter hvert. Så forhåpentligvis så blir det sånn software-sertifisering. Vi er litt avhengig av at skal vi bruke de offentlige byggeprosjekter, så må det være en viss kvalitetssikring på også da kvantsystemene.
Vi har vært ganske overbevist om at vi har alle store systemer som brukes i Norge vil gå gjennom en sånn sertifiseringsprosess når det skjer. Men ikke stå første benk fra å gjøre det så ofte her, så og du og konkurrenten din gjør sikkert det. Det hjelper ikke bare vi gjør det. Nei, jeg tror at de andre gjør det. Prinsippet jo da at ut fra designverktøyene så kommer det IFC, og så ut fra kravdatabasen så kommer det som heter MVD-XML, som et XML-skjema som tar den store gåtebutikken som heter IFC, og så tar den ut de delene som vi har krav på, og så bytter den ut det som et kravsett som maskinlesbart. Det byttes da inn i en valideringsløsning, et eller annet valideringsverktøy. Så står det SimpleBIM her, hvis noen klarer å lese det. Det da den vi foreløpig bruker, og som brukbar for formålet. Men det trenger ikke å være den eneste. Det finnes også noe som heter XBIM borti England, som bruker MVD-XML. Så sitter en kar på første benk her som heter Lars Levermoen, som jeg vet driver noe MVD-XML, og vi regner med at det er flere som gjør det. Så godt valideringsverktøy som kan ta en ISL-gil og applisere den XML-graset på det, for i andre enden å få ut på objektnivå, enten OK, denne egenskapen finnes der den skal, eller ikke OK, i form av et avvik. Og det avvik kan enten være at det finnes ikke i det hele tatt, eller at innholdet feil, eller ikke mulig å avgjøre om det riktig. Da ser vi for oss at vi skal bruke en åpen buildingSMART-standard BSF, til BIM Collaboration Format, for å dytte de avvikene tilbake igjen til designverktøyene. Det ingen som har en samme posisjon som man sto i, når man påvekte noe i modellen, så får man en mulighet å rette opp, og så gjør man en ny loop på den prosessen der. Bra at jeg fryktelig fort, det dårlig tid, men det lov til å stille spørsmål underveis, så vi tar det etter hvert. Ja, vi har holdt på en stund, og vi kommer til å holde på en stund fortsatt. Ikke bare en stund, men vi ser jo for oss at dette blir egentlig et prosjekt som på en måte aldri blir ferdig. Kanskje vi blir ferdig med på en måte alle fag og alle faser, men det betyr jo at det statisk. Verden utvikler seg jo, sånn at vi litt vanskelige farger her, men de som mørke, grå eller blåaktige her, det de som vi har noe på her i dag, så det de som litt, vi kaller det for noe. Stavvernsgult, tror jeg kaller det. Sånn litt farlig, ja. Den den som underveis, vi har begynt på, og så det lysegrå som de som vi har igjen egentlig. Så vi var ferdig med kravsett for de 4 hovedfagene, arkitekt, bygg, PVS og elektro, for de 3 prosjekteringsfasene, og det var i form av 9 leveransepunkter som man kan velge å validere til. Så har vi begynt på et egenskapssett for landskapsarkitekt, den vi i gang med. Og vi har begynt å gjøre tanker rundt hva som skal skje med det man kan kalle premissfag. Først og fremst brannfag og akustikkfaget, men gjerne også andre fag som sikkerhet, miljø, energi, hva det måtte være for noe. Og da det premissfag som da fag som ikke egentlig selv leverer bygde objekter i modellene, men som gir premisser for de andre fagene, for eksempel brannfag. Det gir en premiss inn til arkitekt og bygg på sine objekter. Og vår utfordringen at på en måte, det faget ønsker å ha ansvaret for noe som de kan ha i hele prosessen. Her i dag så legger man stort sett krav på arkitektmodellen, og så lever man med det, med de problemene på det. Altså, ønskemålet på en måte at man får en modell som kanskje ikke inneholder de bygde objektene, men en del andre mekanismer som gjør at brann kan holde like sine krav og ha en modell som ikke står ansvaret for. Så dette har vi begynt å jobbe på. De som har jobbet på firmaene sammen med oss egentlig 3 av de store prosjekteringsfirmaene. Først så hadde vi Sveiko inn en periode, så har vi hatt KV inn en lang periode, og nå har vi hatt multikonsult inne nå fra i høst. Og det fortsetter vi med videre nå. Og alle de har vært innom problemstillingene, og resultatet av noe på premissfag kommer ut nå som 2 notater, et fra KV, et fra multikonsult, som behandler problemstillingene. Vi kommer til å legge ut de på antageligvis på Slack-kanalen til buildingSMART Norge, sånn at det mulighet for bransjen til å gå inn og se på hva vi har tenkt, og hva vi har tenkt, og multikonsult har tenkt. Og komme med innspill rundt til om de tror den ene eller andre prosessen smart eller dum, eller har noe innspill. Så vi vil legge helt åpent. Vi vil gjerne ha tilbakemelding på det. Jeg nevnte at disse templateene som vi hadde ferdig for hovedfagene, og det skal være et godt utgangspunkt vi skal bruke kravsett i prosjektene. Men så det sånn at prosjekter forskjellige. Vi bygger stort sett det som heter formålsbygg, altså alle bygg egentlig forskjellige. Vi bygger ikke standardbygg, vi bygger fengsler og museer og laboratoriebygg og mye rart. Og det betyr at i
prinsippet så egentlig kravet forskjellig modellen for prosjekt. Det vi ønsker å gjøre at vi starter prosessen med å se på formålet med bruk av modell i prosjektet. Det gjør vi som jobber med BIM sammen med prosjektledelsen. Så går vi gjennom noe i retning av en sånn liste og ser på hva skal denne modellen brukes til. Hvis for eksempel energisimulering ikke aktuelt i prosjekt, fordi at alt låst og noen trenger ikke det, aldri på 17 plass, så betyr det at vi kan ta ut de kravene som står i tempelet som egentlig har med energisimulering å gjøre. Og hvis det andre krav som kommer inn fordi at prosjektet har spesielle behov, så må vi legge inn det i kravsettet som da går til med det. Vi ønsker å ha en gode template, men må kunne gjøre prosjektstilpasninger fra gang på gang. Rent teknisk så bruker vi per i dag en database som heter BIMQ, fra et firma som heter AEC3. Tysk firma som mildt sagt ganske eksperter på IEC. De har vært med siden starten i 1996, og han som startet med, han sitter bakerst her og venter på å holde et innlegg på engelsk etter hvert. Thomas Liebig. Og vi har da en innloggingstida vår til den løsningen som ligger der, som den vi bruker her i dag. Og det kravsettene som vi da utvikler gjennom den løsningen, den kommer da ut i øyeblikket som med det i versjon 1.1. Så vet vi at det jobbes med en versjon 1.2 som skal ha en del forbedringer der. Det vi har ferdig per nå da, vi var jo da vi startet, så trodde vi at IEC4 for lengst var inne da vi skulle bruke det. Så vi startet med å lage all mapping ut mot IEC4. Og så oppdaget vi jo nå etter hvert at nei, det venter jo vi har fortsatt på, så vi har vært nødt til å lage mapping også til IEC2. Vi er ferdig med 3 av 4 fagene på det. VVS den siste som skal på plass, så den omtrent ferdig nå, så det sånn snakk om en uke eller 2, så vi i mål med den, tror vi. Da har vi egentlig grunnlaget for å kjøre ut medlemsmøte mot IEC4-modellen eller IEC2. Så har vi valgt, som det stod på den forrige foren, at vi bruker Datakubis siden Simplebim, versjon 7. Og de har da en egen ML-plugin som man kan laste ned gratis hvis man først har lisens til Simplebim. Vi har ikke låst oss til å bruke den løsningen der, men det jo nesten den eneste kommersielle løsningen i dag som vi klar over at kan på en måte gjøre det vi ute etter. Men vi absolutt åpne for å se på alternativer hvis noen har bedre. Kravsett nå, altså hva på en måte kravene til Statsbygg? For det første så består det fortsatt av et statisk PDF-dokument med alle overordnede ikke-overordnede krav. Den blir også lukket ut på Slack-kanalen om ikke så lenge, sånn at man kan se hva det på. Det ikke noen sånne store overraskelser, det vil i stor grad de samme grunnleggende kravene som ligger i dagens kanal, versjon 1.2.1. Og så det vil fortsatt være noen grunnleggende krav på hva du må gjøre og ikke gjøre, og en del sånn modelleringstekniske krav. Og så vil det da være disse kravsettene som kommer til databasen, som basert på målsettene og eventuelt tilpasset av prosjektbehov og formål. Og som så vidt nevnte, så det 9 mulige leveransepunkter innenfor prosjekteringsfasen som man kan velge. I prinsippet så det 3 på hver fase, og i hver fase så det sånn at første leveranse ment å skulle være en oppdatering av situasjonen fra forrige fase. Så hvis man starter forrige prosjekt, så vil første BIM-leveranse da være å oppdatere skisseprosjektene sin, ta ut ting som gikk ut i kuttliste og sånne ting. Når det kommer til ny, så legger man inn det, så man får en oppdatert situasjon. Andre leveranse innenfor fase, det en BIM-leveranse etter nødvendig tverrfaglig koordinering. Da har vi sett at prosjekterene gjør den tverrfaglige koordineringen de skal seg imellom. Det vil også variere fra fase til fase hva det for noe. Det kan være å koordinere, bygge et bæresystem med andre ting for eksempel. Det kan være å sørge for at alle hovedgjennomføringer i bærene ikke tatt. Det kan være endelig himlingsplan, det kan være alt mulig sånt. Så da har man en leveranse etter tverrfaglig koordinering, som sånn i prinsippet midt i eller litt over midt i fasen. Og så har vi en sluttleveranse i hver fase. Og etter tverrfaglig koordinering så skal man ha i prinsippet kunne drive enfaglig prosjektering, koordinering fra den leveransepunkt nummer 2 inn mot leveransepunkt nummer 3. Da skal man få til å sitte i fri og gjøre sitt fag. Det tanken. Så vet jo alle at det ikke helt sånn det sånn prinsippet. Men man kan velge blant de 9 leveransepunktene man plukker ut til at man vil kjøre validering på. Man kan kjøre mange ganger hvis man vil. Ja,
Det vi ikke har startet på, men som står på lista på to-do, og som vi kommer til å ta til fremover, jo da hvilke krav vi skal ha på fastbilt, og for ulike FTV-formål, gratisversjon som vi kunne sjekke på statsbygg som gravsett. At vi betalte ut den natt vi kjøpte ut mot simpelthen en viss mulighet for å kunne gjøre det. Da blir det da en simpelthen som ikke kan brukes generelt for alt mulig rart, for det skal leve de også, de må ha noen lisenser. Men at vi betaler ut muligheten for markedet til å kunne sitte og sjekke på våre gravsett. Men det er klart at det er noen tekniske snacks på dette her da, hvis vi skal lage varianten til gravsett per prosjekt. Vi er ikke i mål med denne prosessen, men vi har selv et ønske om å kunne få det til. Vi håper det at det kunne føre til at de prosjekterene selv kunne sitte og validere selv, før de leverte til oss. Gjerne i god tid før de leverte til oss, og det var ikke så mye feil når de leverte til oss, for de visste at de kunne gjøre noe av det. Så det er jo målet. Det sånn at når du bruker for eksempel Define eller BIMQ, kan man da få muligheten til å bruke deres kravmål som en sånn henvisning eller bygge videre på? Ja. Vi har sagt, jeg fikk et spørsmål også fra Thomas Livic, som kommer til å referere det her nå etterpå. Vi har ikke noe interesse av å skal ikke tjene penger på kravsettet vårt, det skal ikke være hemmelig, det er liksom tvert imot. Dette er noe vi ønsker at bransjen skal bruke. Så vi har sagt ja til Thomas, og kommer til å si ja til COVID og andre som spør, kan vi melde inn sitt kravsett som en del av det vi bruker i vår løsning, og vi kommer til å ta ja på det. Vi ønsker at markedet bruker. Da, kjør på. Bra, skal vi se. Det første som jeg har lyst til å si er at statsbygg, yes! Nå begynner jeg like statsbygg, ikke det at jeg ikke er litt før, men nå begynner jeg litt prosjekting, og det at vi går foran er knallbra. Så jeg må si, det er utrolig gøy. Så jeg selvfølgelig hadde en liten ting i meg i spillet, for i 2016 så var jeg inne og rusket litt i noen strategiprosesser og sånn, så jeg er litt stolt i forhold til å bidra. Dette her, det er byggverkstomografi. Bare fokus på 3D, og det som er så fantastisk bra med ruskap nå, det er at man begynner å få fokus på informasjon og beslutningsprosessen. Dette er litt av de prosjektene jeg jobber med. Jeg har jobbet ganske mange år med dette her, siden 1984. Tror det skulle bli i løpet av et par år, så skulle ting være ganske dominant. Nå begynner vi å se noe. Jeg har jobbet med store og små prosjekter, vært inne i Østfold-sykehus og i Tønsberg-prosjektet. Og nå jobber jeg faktisk med et lite lokalsykehus i Ata, en lokal entreprenør der. Jeg har hatt gleden av å jobbe på tvers av verdikjeden, og sett både hvor det er friksjon, og hvor det nå begynner å flytte informasjon veldig. Jobber nå med kompetanse- og forretningsutviklingsprosjekter hos entreprenører i Norge. Dette er 6 bedrifter i Alta, dette er 8 i Tromsø som er i år. Og så har jeg begynt å se. Vi kan snakke om en trenger arbeid. Og studentene, det er de som er sammen sikre, tror jeg er fremtidens innovasjonsagenter, endringsagenter. Så derfor fra januar i fjor så har jeg begynt å jobbe med som faglærer i prosjekteringsledelse. Og i tillegg til det så har jeg også jobbet nå fra august i fjor som chief digital officer. Og sånn som dere snakker om nå, at ja, vi trenger i industrien en plattform. Men hallo, forskning og utdanning trenger en plattform å jobbe sammen på. Når vi har masterstudenter som sitter og skal flytte fremtiden, så tenk deg hvis de kan lage noe oppe i Trondheim, dra med til dere, flytte seg på, som man etter sier, suge inn og data, gjøre analyser og vise noe ut bak det. Så det å tenke plattform, kjempeviktig. De områdene som jeg jobber nå med på Institutt for Byggmiljø og Teknikk, det er hvordan vi skal begynne å digitalisere i økende grad undervisning, hvordan vi skal jobbe med forskning, og hvordan vi skal jobbe med innovasjon. Og her er plattform kjempeviktig. Tenk deg hvis vi samarbeider mer med Statsbygg, og våre studenter gjør det, da kan det vi lager i våre sandkasser, det kan spille sammen med det Statsbygg gjør i sine sandkasser. Så er det som Anette sa med struktur. Struktur er kjempebra. Og dette her det er da en parkeringsoppskrift for stil og storfe, og hva i helsen har det å gjøre med dette her? Det var åpningsforelesning for forskningsresten. Det som er viktig, det er strukturene. Strukturene er avgjørende viktig, for hvis Statsbygg har sine byggestrukturer, og entreprenørene sine og rådene sine, så blir det kaos. Poenget når du kommer inn og skal ha da en entrecôte, så får du en entrecôte, du får komme ikke hjem også. Så struktur. Ok, tilbake til dagens tema. Vi har hatt på en måte mye dårlig erfaring med modeller i anbudsfase, og det er fordi at stort sett firma har vært redde for en produksjon.
Så har entreprenørene begynt å delvis kompensere for det ved å lage anbudsmodeller. Dessverre det flere og flere entreprenører nå som jobber med å bygge egne anbudsmodeller. Nå jeg synes det komplett sløsing. Så der må vi få til bedre at faktisk anbudsfasen, så får vi bedre modeller. Så på da den digitale byggeplassen, hvor vi gjør virtuell bygging, så lager vi en digital tvilling. Og den tar vi med oss, for da skal vi rett og slett lage en fysisk tvilling av det bygget. Og så skal vi ta med oss til drift. Og jeg synes det veldig spennende det som Anette kom inn på, at nå må vi begynne å få mer fokus på asset management og drift, for det viktig. Dessverre så det der veldig mye fokus ligger i dag, men det må vi komme videre på. Ok, da skal jeg gå og introdusere litt denne standarden ISO 9650. Det første på en måte at det en informasjonsstandard. Det ikke en standard, en informasjonsstandard. Og poenget da at informasjon det som blir beslutninger. Og informasjonsflyt og blir viktigere med digitalisering. Og det to grunner til det, fordi at det som viktig å ha for seg, det hvor lite informasjon trenger du for å ta en god nok beslutning og drive prosessene videre. Samtidig som Statsbygg har spesielt med det Frode har presentert, vi må ha en riksarkivar, eller riksarkivar, ikke antikvar, arkivar, som faktisk gjør at vi vet hvor ting ligger. Og det kjempeviktig. Så i ISO 9650 så det noen konsepter. Det handler om at vi bruker da PC-en til å bygge en informasjonsmodell. Og hva består informasjonsmodellen? Jo, 3 ting. Det består av 3D-informasjon, ikke grafisk informasjon, og informasjon om informasjon. Det kan være lenke til et produktdatablad, det kan være lenke til noen forskrifter, det kan være referanser. Så det vi da har, det egentlig at vi har en digital byggeplass. Og på den så gjør vi virtuell bygging når vi prosjekterer. Den, og det her må vi ikke angripe meg med en gang, men i denne internasjonale standarden så kalles ikke det for BIM lenger. Det kalles for en prosjektinformasjonsmodell. Så BIM å lage en modell, prosjektinformasjonsmodell, på en måte det som vi nå for tvilling på litt populært. Og så, hvis man flergangsbyggherre, sånn som da Statsbygg, så begynner vi å se på asset management. For da det sånn at når det prosjektet ferdig, så legger vi inn her, sånn at det skal bygges om 10 år, så tar vi dataene ut, og kan prosjektere på en digital byggeplass og bygge om, og så kan vi bygge. Så det å få dette til å spille sammen, det kjempeviktig. Og så, det som også da Anette var inne på, hvordan å trekke historie her. Det at en ting å ha disse dataene, men vi må ha en motorvei som gjør at vi får en felles dataomgivelse, som gjør at vi kan dele der, og de ulike aktørene kan bygge sine verktøy på. Og det akkurat som Arne Tellefsen. Hvis noen prosjekterende ønsker å bruke det verktøy, så la det få kursen bygge det, så lenge det plugger på denne motorveien. Ja, det kan vi hoppe over. Det bare en sånn liten misforståelse, kanskje. Det det at noen har trodd at det som kalles en digital byggeplass her, det en digitalisert byggeplass, men det egentlig prosjektering. Men det ikke så viktig. Ok, bakteppet for denne standarden, det at i 1988 så startet de med å bygge en svær terminal på Hydro. Den ble åpnet 20 år senere. Der utviklet de veldig mye smarte måter å jobbe med informasjon på. Dette var i Østlandet, så det var veldig filorientert, men det utviklet veldig mye bra. Og veldig mange av de som i dag aktiv i britisk byggenæring, de gikk sine, informasjonsben i det området her. Så dette en modell som heter Racetrack, som da kommer fra en serie med britiske bestepraksisstandarder som heter L92. Det man da har fokus på, det nettopp hva slags spørsmål det viktig for byggherren å få svar på i de ulike fasene i prosjektet. Det hele stedet. Hvordan kan vi gjøre byggherren god, så at han tar de vise og smarte beslutninger? Og så det neste, det at da har vi en standard for hvordan vi skal jobbe med informasjonsleveranser i prosjektet. Så det definert en handover til drift som sier noe om hvordan man skal jobbe med det. De har valgt Kobe, og det var fordi at de måtte ha et stort voksenopplæringsprosjekt i UK, og folk skjønte ikke hva strukturert data var. Så det å lære folk at et strukturert datasett, det veldig faktisk til et Excel-verk. Det var rett og slett en stor voksenopplæringsjobb vi gjorde der også. På samme måte som vi har informasjonsbehandling i prosjektet, så har vi også informasjonsbehandling i drift. Og så har de da etter hvert begynt å se at når vi får så gode modeller og skjønner alt, så begynner det å bli kritisk. Sånn som for eksempel også i Norge, regjeringskvartalet, det helt sikkert noen svarte rom der, eller noen rom vi ikke vet om, eller bare noen hull. Og det kjempeviktig, for hvis du vet om de
hullene og hva som I det, så kan du faktisk kutte akillesen hele regjeringskvartalet. Så derfor har de laget en standard omkring informasjonssikkerhet. Og det skaper bevissthet på at tenk I hvert fall gjennom det. Ikke at man skal lukke og få angst, men tenk bevisst gjennom det. Alle disse standardene, de prøver nå å løfte opp på et globalt nivå. Selvfølgelig engelskmennene, de tenkte nå bare å slenge standarden på og si, ok, nå har vi standarder. Da begynte ISO-maskineriet å kverne engelskmennene I stykker, og det glad for. Så den standarden vi har fått nå, ISO 9650 som ser nå, part 1 og part 2, de faktisk på sporet av å bli globale standard. Dessverre det Europa som har ledet an. Engelskmennene synes jo dette her bare noe tull. Og asiatene synes dette litt spennende, men det litt langt unna. Ok, de to delene som vi har laget nå, at vi har tatt den om informasjonsskalering I prosjekt og splittet den I to ting, en konseptdel og en som handler om informasjonsflaten I prosjekt. Og det som da også jobbes med, det at denne globale standarden, den løftet opp, og på grunn av politikk, så den på en måte neutralisert og, hva skal jeg si, kondensert. Så det som sagt I denne standarden, det at det tillates nasjonale anneks-detaljeringer. Så det man da har blitt enige om I Europa, det det at I Europa, for at man ikke skal få noe I England, noe I Frankrike, Tyskland, Norge og Sverige Danmark, skal man prøve å lage faktisk en enhetlig måte å anvende denne standarden på praksis. Hva betyr praksis? Jo, det betyr at hvis de får dette til, så betyr det at om du bruker en engelsk prosjekthotell eller norsk eller svensk prosjekthotell, så spiller det I prosjektet. Og det åpner for en helt annen konkurranse- og innovasjonsgrad enn det vi har vært vant til nå. Så dette kjempespennende. Ok, så dette kan jeg hoppe over. Dette kan vi egentlig også over. Ja. Det som jeg vil anbefale å gjøre, det å gå inn på den stedet der ligger disse britiske standardene, beste praksisnotatene, og masse skjemaer, masse nuggets på den, så tikk litt på den bra. Level 2, det skal vi komme tilbake til, det handler om rett og slett å jobbe på filnivå. Og de har også da en lang sånn timeline for hvordan de da skal bygge om britisk industri til å faktisk legge seg opp til disse standardene som nå et utviklet. Ok, part 1. Konsepter. Her har vi faktisk klart å få inn programmets arkitekturskisse. Den har vi klart å få lagt inn faktisk I denne standarden. Og her snakkes vi skal ikke gå I dybden av den, her snakkes også om dette ustrukturerte data, for det faktisk en kjemperessurs fremover, der du får vanvittige mengder med ustrukturerte data. Samtidig så det som driver AI, sånn at det faktisk viktig å ta vare på maks med data. Men dette var en liten seier for oss, at vi har klart å påvirke standard på det. Det andre vi har klart å få til, det at vi har tatt utgangspunkt I stengnormen B21, og fått med disse 4 perspektivene, eier, bruker, utøvende og offentlig. Det synes jeg også en liten seier for oss. Ok, hva egentlig kjernen I dette? Det handler rett og slett om noen kravsett informasjon. Og da det sånn at organisasjonen forretningsmessig har noen krav, så det noen krav til prosjektinformasjon, så det noen krav I forhold til forvaltning, eiendomsforvaltning. De stiller krav til noen informasjonsutvekslinger som skal skje I prosjektet. Så det Frode snakket om, det var informasjonsutvekslinger. Men det 3 kilder I hvert fall til de kravene som Og de må vi tydeliggjøre. Når vi da kommer til selve informasjonsleveransen, så det da sånn at forvaltningen av denne endelen, den stiller faktisk krav til den prosjektinformasjonsmodellen som vi da har spesialisert med disse utvekslingskravene. Så dette en måte å få litt struktur på kravsituasjonen. Så det også viktig at det vi gjør med informasjon, det ikke isolert fra resten. Det henger sammen, og det som kan vise her, det en egen standard I 9650 faktisk på hvordan du skal jobbe med informasjon, som generell for alle bransjer. I tillegg så det også da I forhold til dette med enhetsforvaltning og prosjektledelse, 55.000 og 21.500 standarder som sier noe om det. Og utenfor det igjen så har vi da ISO 9001. Og det som viktig nå, at vi må få disse tingene til å henge sammen. Så ikke vi lager noe der og noe der, så det ikke bare at verktøyene blir fragmentert, men måten å jobbe på blir også fragmentert. Så dette et kjerneprinsipp I standarden. Hva trenger du? Hvilken informasjon til hva, på hvilket format? Planlegge leveranse, hvordan skal det produseres, når skal det leveres? Levere informasjon og godkjenne informasjon. Så enkelt det.
Og så det da laget et prinsipp som viser da hvordan du i et prosjekt, så gjør du da en bestilling, hvor du da går til anskaffelse, du planlegger produksjon, og så produserer du. Veldig enkle ting. Så handler det litt om at hva forholdet mellom bestiller og leverandør i forhold til disse informasjonsleveransene, og da de også introdusert et begrep som heter ledende leverandør. Det vil si at det kan være en som ansvarlig for fasadesystemet, som har flere underleverandører på seg. Og det som viktig, det å aggregere den informasjonen. Så det et begrep som ledende leverandør, og så det leverandør av informasjon. Og så viser da hvordan man da gjør en sånn type bestilling. Bestilleren, han kommer ut med kraven, eller bestilling på en informasjonsleveranse, som da en ledende leverandør tar det videre. Og da det slik at man da har i sluttfasen, så har man da en gjennomgang, både først for å se om kravene forstått, og leveransen riktig i forhold til kravene. Og det som da viktig, det at vi må tenke hele verdikjeden. Veldig bra at vi nå har fokus på produsenter, men det som viktig, det å tenke på alle leddene. Så hvis det en polsk leverandør av en stålklar, så skal han også levere en digital tvilling som skal inn i den aggregerte prosjektinformasjonsområdet. Så det også slik at informasjon har noen ulike statuser, og da har man gjort det veldig enkelt og sagt at informasjon kan være under arbeid, og det ingen andre som ser den nei, så kan den være delt, og når den da på en måte sjekket gjennomgått og godkjent, ja, så den publisert. Og så det da, når det kommer nye publiseringer, så rykker den over til arkiv. Veldig enkle prinsipper. Men det som fantastisk at hvis vi klarer å bli enige om dette i Europa, så betyr det at det prosjekthotellet, det fungerer akkurat. Kjenner jeg igjen på konseptet. Så det da en figur som litt komplisert og egentlig henger med på, men den kjernen, den kalles på engelsk for racetrack. Og her så det da det som standarden har fokus på, produksjon av informasjon. Neste fase her, det da produksjon og vedlikehold av informasjon i forbindelse med facility management. Så skal du gjøre en vurdering av ytelsen til anlegg og verdien når du bruker denne e-mailen, og så kan det være at du definerer og publiserer informasjonskrav til potensielle leverandører du skal bygge om eller vedlikeholde eller gjøre noen ting. Og så det veldig viktig å gjennomgå ferdigheter og initielle planer for informasjonsleveranser, sånn at når rådgiverne skal levere informasjon, så må de godt gjøre at de kan levere informasjon. De kan levere et dokument, men personen som skal gjøre denne jobben, produsere, har han gjort det før? Han i stand til å levere det som vi ber om? Veldig fokus. Så finnes det noe om hvordan man skal jobbe sammen på rett og slett en volumstrategi. Det finnes litt om informasjonsoverlevering og så videre. Vi kan gå rett til toeren. Det som her, og det skal vi ikke gå for mye inn på, men det kan dere se på etterpå selv. Ja, den går der inn på når vi jobber i et prosjekt. Hvordan henger det sammen med at vi da har bestiller, vi har leverandør, vi har leverandører, vi har prosjektteam, leveranseteam og oppgaveteam, og hvordan på en måte henger dette her sammen. Og det som da noe av kjernen i standarden, det ligger flere beskrivelser av det, det hvordan ser prosesstrinnene ut når man skal jobbe for eksempel her med informasjonsadministrasjon i prosjektet. Helt fra at du stiller krav, til at du sjekker ferdigheter, til at du får gjort en leveranse, avstemmer at kravene forstått, avsjekker at faktisk leveransen gjort det. Så her det flere sånne modeller, litt for mye tid å bruke på å gå gjennom det nå, men disse her, strukturen her, hvis vi får den på plass, så vi kommet veldig langt i forhold til å kunne jobbe enhetlig på prosesser. Siste elementet som ligger i denne part 2, det da en sånn ansvarsmatrise, eller på norsk cookie, eller raki på engelsk. Og det går rett og slett på at på en gitt oppgave, det å da definere hvem det som hovedansvarlig for denne informasjonsleveransen. Hvem skal gjøre jobben? Hvem kan konsulteres hvis det behov for det? Og hvem skal informeres når leveransen gjort? Så igjen, dette en veldig god struktur i forhold til å jobbe med informasjon. Så det som på en måte da viktig i forhold til det Sigve startet med i dag, det at nå har vi gjort mye godt jobb på enkelte områder, og nå ser vi at gjennom denne 9650 så starter vi med å gå fra toppen og ned i forhold til at vi nå har jobbet oss ned fra opp. Og det som da viktig, det å være litt sånn
fleksibel når vi begynner å se på denne standarden. Altså hvis alle i Europa klarer sånn noenlunde å tenke likt, så det så stor verdi i det at om ikke vi får alle våre kjepphester inn, så det egentlig til å leve med. For tenk deg, hvis vi kan begynne å kjøpe fransk framvare, tysk framvare, engelsk, svensk, hvis den mye bedre enn det som finnes i Norge, kjempespennende. Og motsatt, tenk deg norske firmaer som da kan plutselig få et mye større marked. Så det som jeg skal gjøre nå etterpå, da skal jeg snakke litt om togaf og Archimate, og bare introdusere det. Så det som man etter var inne på og snakket ganske bra om i togaf, dette med at vi nå vil prosjektere virksomhetssystemet. Det ikke bare kjøpe et verktøy her og folk vil bruke det. Vi må faktisk sette oss ned og si, hva det egentlig vi skal få til? Hvilke krav stiller det til løsningen? Og så må vi vurdere de forskjellige løsningene i forhold til kravene. Rett og slett prosjektere. Så det som kult for oss i byggebransjen, det at vi må faktisk begynne å prosjektere virksomheten. Så blårusten må faktisk begynne å jobbe sånn som vi har jobbet i noen hundre år. Det synes jeg kult. Yes, det noen spørsmål, kommentarer? Ja. Jeg tenker på det som regulerer partenes inntjening her. Det jo kontrakter og ansvar og knyttet til de oppgavene som nå skissert på en strukturert måte her. Og så hvilke krav forplanter seg da inn i kontraktsbetingelser, som de kommersielle ansvarlige med advokater og andre i forhold til anskaffelsesprosessen. Og det et veldig godt spørsmål, og det kanskje det som jeg savner litt fra nettet, og det det at du har nå hatt inn 3 rådgivere. De har egeninteresse av å stritte imot, fordi at potensielt så ligger dette her an til en ekstrem grad av automatisering på en del standardiserte byggverk. Og jeg føler meg ikke trygg på at de helt rene motiver i forhold til hvordan de tenker. Det selvfølgelig på siktende grunnlag at jeg sier det. Så jeg synes at det å ta det som Rune nå bringer opp, og sette det på agendaen, og skape noen samtaler hvor man kan diskutere hvordan skaper vi verdi med disse nye løsningene. For det garantert at vi skaper mer verdi. Og hvordan skal vi fordele den verdien? Den problemstillingen, den tror jeg veldig viktig å ta opp. Og vi har begynt i byggebransjen gjennom disse integrerte prosjektleveransemodellene. Vi har begynt å berøre det i prosjekt, men i statsbygg kan være med på å løfte det opp. Og hvis du da har en dyktig prosjekterende, så kan han kanskje tjene 100 000 kroner og gjøre 2 timers jobb. Da begynner vi å få spennende insentiver. Altså, hvor verdiskapningen det sentralt. Andre spørsmål? Det pause. Ja. God kaffe. Vi har pause frem til kaffe, og da vil vi ha fokus på verksomhet. Det sånn syvmøte, tror jeg. Med buildingSMART nesten. Da starter vi på. Jeg har tenkt å bare introdusere neste del. Nå har vi snakket om litt metoder og eksempler på hvordan man har gjort ting, og denne delen litt mer fokus på hvordan verktøy vi har. Først så skal Lars introdusere for det eksisterer faktisk metode og verktøy for å modellere eller prosjektere, som han så kalte virksomhetskrav. Og så har vi etterpå BIMQ, som presenterer verktøy som Statsbygg kan flodbevisst, som han brukt. Og så kommer Lars å presentere Define, et alternativ som kan brukes også. Og da det snakk om de spesifikke informasjonsleveransene som man kan stille krav om. Super, da starter vi termen. Ja, 4 Ok, det som poenget, det at BIM-en har hatt en enorm slagkraft og plutselig har fått syn. Så det har vært på en måte noe driver bak det at vi har fått byggverkstopografi. Etter hvert så har vi sett at informasjon viktigere og viktigere, men på virksomhet så har vi i prinsippet egentlig ingenting. Virksomheten en svart boks. Og det som vi må prøve å få nå, det at vi må gjøre den boksen som virksomheten egentlig transparent. Og når vi vet hvordan virksomheten bygd opp, da kan vi komme på bedringsinnspill og så videre. Den amerikanske psykolog som gjorde et veldig spennende eksperiment. Dette da en sykkel, som dere ser, så mangler det en del deler på den, så da sa hun til sine 20 studenter, suppler med manglende deler. Dette var det som kom ut.
Hvis vi tar Statsbygg, hvis det nå gikk til Statsbygg, og så tok jeg 10 personer i Statsbygg, tenk nå hvordan dere jobber med prosjektgjennomføring og informasjonskrav, informasjonsproduksjon og informasjonsleveranser i Statsbygg. Så vil dere få omtrent like mange sykler som det der. Så det som er spennende, det at det noen som har prøvd å gjøre noe med dette her. Og Anette nevnte dette med TOGAF. Norske Dataforening har jobbet med å oversette den til norsk. DIPI har tatt seg TOGAF. Det vil si at egentlig så det på en måte noe som de fleste i offentlig forvaltning burde bruke. Sykehusene, eller de som jobber med ELS, har også tatt til seg TOGAF. Så TOGAF det på en måte på ferd med å bli noe i Norge. Skal jeg ikke gå i detalj på det. Disse slidene blir litt lengre etter møtet, så de kan dere lese litt på. Det som kanskje kjernen i TOGAF, det denne modellen her, og det heter rett og slett en ADM. Og det en Architecture Development Model. Altså det vil si at det en prosess for hvordan du skal lage en sånn såkalt virksomhetsmodell. Noen steg rundt det skal vi heller ikke se så mye på. Her det en BPNM av hvordan denne metodikken Det vi skal snakke om nå, det egentlig noe som kjempespennende. Det var nemlig noen programutviklere som da hadde brukt noe som heter UML, Universal Modeling Language, som en måte å rett og slett prosjektere datasystemet. Masse forskjellige diagrammer og så videre sånn. Så var det noen flinke programutviklere som leverte på tid, med kvalitet og kost. Og så var programvaren feil eller likevel. Dette sikkert 10 år siden. Så begynte jeg å kløse i huet. Hva som gærent her? Jeg har levert akkurat det vi skulle på tid, kost og kvalitet. Hva i herrens navn som gærent? Oi, vi hadde visst glemt å spørre de i mottakerorganisasjonen. Ja, men de brukerne var ikke involvert. Ja, de har jo ikke den kompetansen for å kunne bruke. Altså, plutselig begynte å oppdage at det var mange utenforliggende faktorer. De kunne gjøre så god jobb de ville. Allikevel så ble prosjektet en katastrofe. Så begynte de å tenke. Hvordan skal vi vite noe om strategien til dette firmaet? For hvis vi ser at det verktøyet vi lager går på tvers av strategien, så må vi jo flagge en ting i hver og si at hallo, ønsker dere å lage et verktøy som dere ikke kan bruke for at dere har en annen strategi? Eller, ja, men dere har ikke noen kompetanse på det, og det tar 2-3 år å bygge opp den kompetansen, så hvis dere får levert verktøy, så kan dere ikke bruke det for om 3 år. For eksempel LCA. Hvis dere nå skal ha et nytt LCA-verktøy, og så det ingen som kan bruke det, så kommer det ikke det til å bli brukt når det ferdig levert. Så det de gjorde, disse datautviklerne, var ok, men vi har UML, vi prosjekterer våre dataprogrammer. Men vi har jo egentlig ikke noe på virksomhet. Bingo, la oss lage UML, lignende greier, sånn at vi kan begynne å modellere strategi og de omkringliggende tingene for dataverktøy. Og det var opphavet til noe som heter Archimate. Og Archimate, det et språk og en grafisk notasjon for å bygge virksomhetsarkitektur. Og det den starter med, det rett og slett at du har et forretningslag, en applikasjonslag og teknologilag. Grunnen til at du har laget er at du kan gjøre endringer her uten at du må gjøre endringer her. Så disse grensene her er for å lage en robust struktur. Så kom Archimate 2.0, og da introduserte noe som vi kaller for passive strukturer, atferd og aktive strukturer. Det går rett og slett på at hvis du har et bygg og en driftstekniker som gjør vedlikehold, så gjør han faktisk en oppdatering på denne vedlikeholdskomponenten, og kanskje han skifter et filter. Det viktig at vi faktisk tar vare på den informasjonen om at det filteret skifter. Så i versjon 3.0 så kom dette med motivasjon igjen. Hvorfor gjør du egentlig ting? Og i tillegg så kom det strategilag, og så kom det et fysisk lag. Og dette var fordi at vi nå får Internet of Things med sensorer, men det som spennende med det, er at da kan vi begynne å modellere dører og vinduer også. Så Archimate rett og slett et språk for både å modellere datasystemer, men også å modellere virksomhet. Og det som da dere ser her nå, det rett og slett da den grafiske notasjonen av dette språket. Så her ser vi de forskjellige lagene nedover her, og bortover her i disse strukturelementene. Og da i forhold til hovedelementene i en virksomhet, så ser vi da det at her kan vi modellere forretning, her kan vi modellere produktet, bygge, forretning, organisering, prosessene og systeminformasjon. Så da ser vi at vi har mekanismer her for å bygge opp gode modeller av virksomheten. Og det som er spennende, det betyr at da kan datautviklerne forstå mer av virksomheten, sånn at de kan da si at nå bygger du noe som du egentlig ikke klarer å ta ut verdi på. Og det er kjempespennende. Det som da skulle
avslutte med bare å vise dere, det er egentlig da at det finnes et gratis open source-verktøy for. And why it's needed, I think you might have heard, at least according to the agenda, I could follow, of course, in Norwegian, but you heard about the new ISO 19650, the need to state your requirements. An important part of the 19650 is what they call exchange information requirements. Earlier times it was employers information requirements, but essentially you should state when you go out for tendering or and so on. As a client, you should state what information is needed for your digital twin further on. And as a consultant, of course, either you should consult what information is needed, or you should, of course, be able to know which information you have to provide and when. And this has led to a new kind of document, I think, which is often called now exchange information requirements or employer information requirements for bill execution plans. I'm not quite sure what the right term in Norway is, but you probably have all these kind of requirement documents. And then these are best based on some existing guidelines, like for example the Statsbygning guide, which you can then configure for your project to know what information you have to deliver when, by whom, and for what purpose. And these are some of those guidelines you also have to write. And then, of course, in order to support the information requirement part, when it really comes to BIM requirements, what object, what classification, which elements have to be provided, let's say, in the detailed design phase by the structural engineer. Yeah, we have to answer these questions. Of course, we also started to do this kind of Excel sheet. Yeah, you put down somewhere your requirements, your attributes, you're linking it to value tables, and then you have something to say, yes, it's required or not. And I think many project people are working like this and creating yet another Excel table to agree on what has to be developed. And yeah, we have done it before, but I think then we got lazy enough, and I think it's also a nightmare to manage these kind of exercises, and we decided to go to a database approach. And this is also the time when we also talked about buildingSMART. And so the database approach, or what we want to provide with this, is essentially of this workflow at the beginning of either the project itself or of the involvement of a particular party, like the contractors in the project. You have to state your requirements. These are the project standard. And that's what you require as information from the project. That's also 9650 as stated requirements. And we would say that these requirements have to be stated in an electronic form and in a computer readable form, not only on paper, not only on PDFs in a contract. Yes, you need it as well, but essentially it has to be electronic. It has to be readable. These are our computer readable guidelines here. And then we should make it easy for designers to use this in their software. So there should be a way to import the attribute definitions, for example, into the software you are using. So let's say if you use ArchiCAD or Revit, you get automatically for your, let's say, stair object, a set of additional parameters in your software you can fill in. Yeah, because you don't want to retype it from the PDFs and so on with all the typing errors. And of course, you also want to do, when you have to do the exports, you want to have the IFC mapping. You want to know exactly how your attributes map back to IFC. So your software creates the right IFC files that then becomes acceptable, for example, to clients. And this is the next one, let's say from a client perspective, because you want, even from a consulting perspective, you want to be able to check what you provide. And this checking is, I think, very important. That you have seen, I think, for this presentation, there's one example with SimpleBIM. I can show you today something else with SolidBIM, so you should be able to check whether A, as a self-check, we have met the requirements, or B, as a client, can I accept it? Because only when you can accept this, you have quality management, and then you can use BIM for further processes, for simulation, and so on, but of course, finally for operation. That's the workflow we want to support, and I think we also support it. So we also had some discussions how this relates to what is a tool and what is, let's say, content, what are the actual requirements. And I think we clearly see that we have the actual definition of the
properties and characteristics and so on. This should be public knowledge. It should be open source. It should be available to everybody, because this is what you standardize. And you know we have these. For example, we have IFC with property sets. These are examples of a standardized, publicly available content, the definition itself. And since never everything will be international, there will be national editions. Clearly, not only translations, but also editions. And for us, I think this remains open, should be generally available, and we just want to use it here in BIMQ. But we want to merge it with project-specific requirements, because in every project you will have something specific, and you need it fast. Yeah, you cannot stop your construction process until your property has been accepted in, I don't know, half a year. So you have to go on. So then that's why you also have to deal with project-specific requirements, and BIMQ is essentially an editor that you can use all of this, and all the project settings in terms of phases, in terms of actors, in terms of use cases we want to use. And then you produce what we now call a BIM profile, which is a set of documents. It's a PDF for your contract. It's the medXML for the software to get the properties, and it's the medXML for the checking tools to validate. And all of this comes from one single source. It's also, let's say, compliant to it. So to make it simple, this for us is the area of standardization. And this here is our area where we provide a tool. We say it's like the Swiss Army knife for BIM managers, a tool where you can manage it. But of course, this remains public knowledge. So just a second. Is there a object ownership and change management and change tracking, decision tracking facility during the lifespan from the birth to the final use of the objects? Well, just to be very clear, what we're doing here is the requirement management. Yeah. Yes. We define the object as it's not the actual object, it's the requirement object. And since it's a database, the database tracks all logs. So there is essentially an audit trail who has changed something. Yeah, that's the advantage compared to an Excel table where you don't have it. Okay, so what we combine are essentially 5 different sources. One is a list of actors, essentially who is providing the information. Let's say the architect, the fire engineer, and so on, who is responsible for providing the information. Then these are the elements, properties, and so on. Is the actual structure of the information. Then the when, which is of the project phases. When do you have to deliver it? That's something, I don't know. You have to state the requirements on fire safetiness maybe in an early phase, but the definition of the maintenance cycle for a pump, you probably only have to know in the detail design one handover phase. Yeah, that's the when. Then the why, which actual BIM use case is requiring this information. For example, I only have to provide quantities and so on if I really do quantity takeoff. If I have a project that's not using this for BIM, then I don't have to require it. In our view, information has to be used. If you require information you do not use, you require waste because it becomes unusable. And finally, of course, there's mappings to say if I have a certain property here, I require how this maps to IFC, how this maps to a classification system, and so on, to make it usable here. And it's also multilingual. You can put in different languages. So these kind of catalogs, they look like this. Maybe it's too small to read, and I think also the projector is not very good. Sorry for this. But this is a list of your actors, and all of these lists are totally configurable. And this is just an example. You can put in your own list and your own language and so on. But let's say there's things like the architect, structural engineer, and so on, who is about the actors. Then the next list is about the elements, like the columns, steps, beams, and so on. It's the elements in your requirement statements. And this, of course, comes with the mapping to the IFC elements. Yeah, like a board is expressed as IFC board. Then it's a list of phases. These are the lifecycle phases you have, and they might be specific in Norge. You might have a regulation on lifecycle phases. These are the list of use cases, things like what you're using BIM for, I know 4D, 5D, collision checking, and so on.
And finally, this is a list of the attributes, and those should of course now be connected with things like BSD and so on, that you get unique IDs of attributes. And of course, when we have those attributes in IHC already in standard property sets, that's of course mapped to the standard property sets. And you can create your own mapping to custom property sets or to Norwegian property sets if needed. So these different catalogs are put together in an interface which is online. It's a web-based tool which runs on the server. And in this web-based tool, you then can combine all of these individual pieces, the discipline model, like the architectural model, with the geometry demands, level of geometry, with the properties, with the mapping to phases and use cases, and with the responsibilities, like this is the architect responsible for it. This essentially is your project guideline. And you can organize it in a way that has a general company guideline, maybe something like the starts with the student, it's a general guideline. And for each individual project, you create a copy out of it, which you can then modify for the particular needs of your project. So this is, and of course, we went further with the same developments in the utilizations now called level of information needs. Earlier on, we called it level of development, LOD. This is a kind of definitions, and it's electronic. So in an interface, it looks like this. You have the different cardboards for all information items. Here, let's say for the geometry, with some pictures, some descriptions, how you have to model it, and you take it to phases and so on. And here you have the individual properties. So this is just a little movie, how it looks in the interface. So you have here, for example, the list of your objects divided by different disciplines. And now you're looking, let's say, at the door object. I hope you can read a little German. Door. And you can add your definitions there. You can add the different figures on how it has to be presented geometrically. You can, of course, modify it, remove it, add to it. And by this, you generate your project guideline. You have baseline, which is the company or country guideline, and then you modify it for your project. And same you can do with properties. Yeah, I think at the moment I show you German content, that of course will be also Norwegian content based, let's say, for example, Statsbygg or buildingSMART Norway guide. And yeah, you can do the mapping, like you add units there, when you have to say whether it's a meter and so on. And you can also add values when you have, let's say, a property that is fire rating, which has certain value selections. Yeah, you can only say it's 30, 90, or 60, and so on. You can add those values here, and they become available in your BIM software, and will be checked in the checker that you only choose these ones. So you can set up also value lists for checking. And now further down, you can also add additional attributes from a catalog. This is what you can see here. You can search the catalog and for various attributes, and those are now added as a requirement for this object. And then of course it will be back to the certain to the different phases. So this is essentially how you generate your content. Yeah, you have also different mappings to units, to IFC, and so on. And this is how you generate your content. It's online. You have different user rights. You can also debate it there. You can have people that can only comment, and others can only change, of course. So this is kind of user management over there. You have different kinds to visualize all and something. So this is the way how you actually state your requirements, the very first thing. And once you have stated the requirements, you have created your BIM guideline for your project, as said, electronically. And now I can generate from there the reports. So the reports are normally cast in stone things like PDFs, for example, as a contract attachment. Because when you write a contract, you of course want to say, this is what we agreed you have to provide. These are the PDFs. But then you also have the links to software systems. In the moment, it's Revit, it's ArchiCAD,
we're working on Alplan and Vectorworks. And this link to the software means that same properties I have here will be transferred to the software as property templates. And then as a designer, you can fill it in with actual values in your design. And then, of course, finally, you have the link to checkers. I think we have seen this simple BIM check, which is also based on an MVD XML, which was generated from BIMQ. It's where you then check whether the information has been provided. Just as an example, when you go, for example, in ArchiCAD, you have the ability to load in an external definition of properties. This comes from BIMQ, so this is automatically generated. So I read it in, I get all the definitions in ArchiCAD to which element it belongs to, also which values are selectable and so on. And then as a designer, I don't have to add anything, I get it automatically. And when I fill in during my design the properties as you see here, then I can get exactly those properties that are required, including, like you see here, the values I can just select. So there will not be any errors there. And the other one, what you get from it, it's the IFC mapping file. So the IFC mapping file in ArchiCAD is something where you have the mapping from the ArchiCAD objects to IFC, particularly for the properties, to which property set the property belongs to. And this is also defined in BIMQ because we know the mapping of the individual requirements to IFC. And then you read it in here in ArchiCAD IFC export, for example, and you get this mapping list in order to provide the exact correct naming and grouping and properties. So, yeah. Type-wise, okay. 10 minutes. Ah. Well, 7. Good, and so you get this kind of automatic mapping of these ArchiCAD properties to the IFC properties. In Revit, it's a little bit different because Revit as a tool doesn't have such a nice XML interface for property definitions. If people know Revit, you only have the shared parameter table. So we created a plugin in Revit that takes the BIMQ definitions directly. And so it also works here that you export the definitions from BIMQ, and when you do the export, of course, you can select exactly the export for which phase, or and of course for which discipline. I only export the architect's properties because only the architect is working with Revit, and so we can also filter exactly what you work. And here in Revit, you have a plugin, and the plugin reads the BIMQ definitions. And when I go then to an element like this wall, I have in the plugin, I see all definitions from the guideline, including again the values you can select here, like for fire rating. And by this you can add exactly the properties needed also in Revit, and they will of course be part of the general Revit property set. And also because as in Revit, you need quite a specific configuration file to get the right IFC export for the properties. This is also generated here in BIMQ to then make the mapping from the Revit properties to the right IFC property sets. And this mapping file you will see, again, it looks like this one. This is the mapping file which you then import in Revit to get the right IFC export. And again, all of this is can be phase specific, so you can also say filter only the information that are valid for this phase and don't give me all the rest. The spam sets, I think someone invented this term. You can also, of course, filter that. This is the Revit interface where you load these the mapping files to get the right outcome. And then you can export it. When you want to do checking, I think in the moment, or let's say the approach we favor is of course MVD XML because that's the standard. And tools that can support the standard MVD XML checking rules would also be able to validate the guidelines according to phase and actors and so on. So Simpleton we have seen is one of the tools. XBIM is another tool that accepts these MVD standards. Solibri unfortunately not, or not yet. But of course many projects are using Solibri for model checking.
So we have a way to also export a file, a configuration file to Solidly to do the checking also in Solidly. Again, you select first what discipline, what phase. So I'm now checking, let's say, the architectural model for the early design phase. And here in Solidly, I can create the rule set, and the rule set will be based on a table coming from BingQ, which has here all the required properties and the values and so on. So it's a little bit more work than directly in XML because you have to create the rule first. But on the other hand, if you're using Solidly, then it's also a way to do it. And here you have now the rules. And you can also check against values or a list of values. And then in Solidly, I think it's very similar, like the standard workflow. You load in your model, you run your rule check, you get all the elements where you have missing attributes or wrong values and so on. They will be highlighted, and then I think there will be the ECF workflow to do the fixes. So just to summarize, this is the workflow supported by BingQ. You state your requirements, you get the information in software, you do the checking, and then you have confirmed usage of your BIM models, or a client that would also use the checking to accept it. This could be used, of course, for many, many use cases. What we maintain is it provides clarity because it's unambiguous, it's electronic, it's checkable, it's not debatable, because it's web-based and so on, and you have different access, you have a common understanding. People understand from the beginning what is needed. You can collaborate. You can also, as a consultant, when you get access, at least a comment, access for doing comments and so on, also provide your own feedback. And I think the communication with the content reports are much better than with Excel tables. So finally, yes, it's at some point we also have to talk about numbers. Sorry, we have to sustain it on the commercial side. So what we have done is we created different license types because it's software as a service, it's on web server. And these license types, we took it from like S, M, and L and so on. And S essentially means it's a license, you get the baseline, be a small way or start script, and you can use it for a project if you get additions. And you have it ready for one construction project. You can add more projects there. Then M is something like for a big client who wants to sustain an own commercial, its own company guidelines, create its own content, have access to all mappings and so on, because this also requires knowledgeable people to set it up. Yeah, this is probably for ordinary users, that is more for knowledgeable users, and also for larger clients that have multiple projects running in time. And this is something in between. There's a website, bim-q.de, with more information. That's bilingual, so you find it also in English. Also, the software itself is English and German in terms of the user interface. The content, of course, is in your own language. Whether we should adapt also a Norwegian interface of the software itself, I think it's a question, but at the moment, all the commands, of course, are English. Yes, and also to thank maybe also buildingSMART Norway, which helped us maybe many years ago to set it up. We also actually should also have a certain offer if you decided to go from using buildingSMART Norway guide now to BingQ in the future. There will be a transition process where we, of course, would like to provide some offer, but also some help. Maybe we could do some webinars and so on to show how you can use what you have done before and so on in the new environment. There's also, when you go to this website, there's also a test version you can register for. So you get, I think, for 2 weeks or so testing version and so on. So this is what we would like to provide you. And I think also finally, there are many others using it, so you're not the only ones. But of course, most of our other clients are in the moment in the German-speaking region, which is Germany, Switzerland, and Austria. Okay, thank you. Thank you. And keep your
we have a period afterwards, after Lars's presentation, where we have room for some questions and discussion. So note it down. We are a bit over the schedule, but we have the questions and discussions at 12 minutes past half. Hei, jeg heter Lars Fredlund, jeg leder Kobili. Vi satset på en standard som heter IFD for 10 år siden. Det implementeringen av IFD heter buildingSMART Data Dictionary. Da var vi 15-20 mennesker i Norge, nå vi 130, og jeg regner med at vi skalerer over hele verden. Det moro å satse på standardisering. Det ganske kompleks det vi skal snakke om. Kravstilling en del av det, men vi må huske på at dette knyttet til noe litt større. For det første vil jeg si at vi snakker her veldig mye i dag om byggeprosess, men det jeg vil påpeke at dette gjelder også eksisterende bygningsmasse i stor grad. Prosesser og informasjon knyttet til det. Jeg har jobbet i England, i Frankrike, vi etablerte oss England for 3 år siden, jobbet mye med alle disse faststandardene, og vært veldig møkkete på hendene i England. Det mye, jeg tømrer utdannet, så jeg vant til å jobbe. Og det komplekse saker, men det finnes enkle løsninger. Ordet standardisering. Og det har vi jo jobbet med. Jeg har 10 mennesker som jobber i SEM 442 med standardisering. Og det tror jeg også åpner opp markedet videre for oss da. Så jeg litt om det. Så vi jobber med hovedsakelig tre grupper av aktører. Det produsenter, det entreprenører og det byggherrer i alle hovedsak. Holdt på 21 år, sagt da som jeg om det. Skal vi nevne litt om Getin. Vi i dag har en varedatabase i Norge med ca. 2,2 millioner produkter, hvor jeg tipper 70% har Getin. Vi får fra 60 ulike aktører som Alcel og Omnin og Optimera og disse her. Alle de ordrefilene som de spytter ut hver dag, og der ligger det mye informasjon som ikke tatt tak i fra byggherresiden. Og det der, og det jo også frustrerende at man ikke vet der. Så det ligger mye spredd ut i dette landet av informasjon, men man må ta tak i det og bygge prosesser ut det da. Så det hjelper ikke bare å ha en Getin, men lage prosesser ut hva man skal bruke det til. Dette har jeg jobbet mye med, digitalisering, hva det i praksis? Så nå vil jeg snakke om det som da de som har byggverk, det veldig mange som har det, eller de som har tid til å bygge. Og det handler om strategier, og det har vært snakket om i ISO 19650, og det en god strategi i det språk. God måte. Og om dere velger å starte her borte med tidlig design, eller om dere starter her med sirkulær økonomi, så kan man jobbe alle veier med dette temaet. I forhold til hva vi jobber mye med, så jobber vi mye med dette. Det Kobili Define. Det egentlig sånn blå himmel, og det et måte som gjør at vi skal leve veldig som selskap, men der vi lager standardiserte egenskaper da. Og det betyr at du må ha data som du kan stole på. Skal vi se. Hvordan data til det den? Ja. Hvordan? Der kanskje. Sånn. Da kan vi se. Sånn. Dette 3 standarder som kommer nå i september, oktober og november en gang. Og det 3 standarder som viktige for alle som sitter her.
Hvordan skal jeg lage noe data som gjør at hele min organisasjon, ikke bare hele min organisasjon, alle statsbygg, undervisningsbygg, alle produsenter, alle skal kunne bruke dette. Jeg putter enten her eller her i byggeprosessen til å forstå det, og det skal bli maskinlesbart. Og da må du bruke denne standarden som er utviklet, det ledes av Frankrike, men det kommer som en norsk standard. Så det hvordan jeg skal lage en informasjon jeg kan stole på. I mange prosesser så går man inn, så bare lager man arkitekter, og så lager man sin egen informasjonsobjekt med sine egne definisjoner. Og det åpner ikke opp for gjenbruk. Da skjønner ikke maskiner hva man snakker om da. Dette er en standard for å lage en template, og i Norge så bruker man mye arbeid akkurat noen dager, standard Norge og buildingSMART og BNM jobbet mye med de. Man lager en template som noe man blir enige om, som alle datamaskiner skal bruke når man skal omhandle et objekt, et system eller hva det måtte være. Og dette vel disse eksisterende produktstandarder, som egentlig alt det som tekken har bygget på. Alt det vi bruker i tekk og sak for alle produkter, murstein eller lys eller hva det måtte snakke, så finnes det eksisterende standarder som man skal lese og lage i løpet av denne prosessen og lage sånne templates. Så mye av dette handler om at hva lengde, hva farge, og da lager man en datamodell for sin egen virksomhet. Og det kan være en produsent, det kan være en byggherre, det kan være en entreprenør. Når du standardiserer det på tvers, og det ser vi jobber mye med store aktører, så får du enorme besvarelser på at du vet at dette generiske vinduet vi skal bygge, og du får enorm besparelse. Og det ligger på strukturering av data, og da må du engasjere virksomheten i, og det en del av denne standarden, at du kan ikke bare begynne å lage noen attributter og noen data. Du må sende det til et domeneeksperter, som sier at innad i din kommune, eller jeg som produsent, dette attributtene mine, så det må styres. Og når man setter sammen dette, så får man dette da. Det virkelig må, og det betyr at jeg kan ta en designprosess og automatisk fôre datamaskiner, og nå har vi jeg tar bare fram et eksempel da, dette en datatemplate for vi har laget mellom NCC, 2000 byggeplasser, og en produsent da. Da ser dere kanskje litt dårlig, men du kan prøve å blåse litt nærmere. Litt dårlig denne prosjekten. Det som står her, står det resistance window. Da finnes det ulike testmetoder for hvordan man skal teste dette. Og her står det resistance to fire, en testmetode for hvordan man skal teste dette. Dette sånn jeg jobbet tidligere som markedsjef i Glava, så det sånn tekken vår bygget. Og hvis vi ikke påfører standardiserte egenskaper i våre prosesser, så får ikke jeg sjekket, jeg får ikke sendt riktig data til produsenten, fordi produsenten lurer på hvilke data dette. Så prosessen som også i designprosesser, som våre verktøy støtter, det handler om å bli enige mellom parter hvilke data de trenger til hvilken tid. Det sånne tidsmatriser som er vist av Thomas. Hvilke data trenger jeg til hvilken tid da. Og så det mange av disse testmetodene, de har gitt egenskaper i 15, i 30, mens for vindmotstand så det ene testmetoden i klass 1, klass 2, mens andre snakker om klass A og klass B. Så hvis man snakker veldig ofte, så snakker man på dette nivået, og den nye standarden tvinger man til å bruke det dere bruker i dag beskrivelsestekster. Den skriver over 20, så det blir på en måte å løfte dette, smøre det sammen med modellen. Og gjennom det skal dere utvikle en strategi for deres bedrift gjennom ulike formål. Og de formålene som vi ser som hos entreprenøren som veldig viktig, det dette formålet med innkjøp. Så når du har ulike typer formål knyttet til data, så kan du knytte, og det litt av det som Thomas viste i sin presentasjon. Facility management en stor driver, men for eksempel det med innkjøp også en stor driver. Så hvis jeg kan standardisere og vite da, at jeg skal kjøpe inn, eller at jeg har noe, eller jeg skal
bytte ut noe, og hvis jeg vet nøyaktig hvilke data jeg trenger, for her snakker jeg med litt ulike typer mennesker, så har jeg altså en strategi for lamper, en strategi for det man måtte være. Så, går jeg litt tilbake til her. Så det vi har laget en plattform for, og det har vært mange års arbeid for oss. I dag så har jeg ca. 60 utbyggere som lager denne plattformen her da. Så det som brukes i Norge, det denne, der lager man sammen med Standard Norge, buildingSMART, BNL, egentlig hele næringen, så møter man opp nå ekspertene da, vindusprodusentene møter oss opp for å bli enige om hvilke data som relevante for vinduet. Sånn at dette kan bringes ut i markedet med BSDV-guider, sånn at alle kan knytte dette til IFC, eller du kan knytte det egentlig til hvilke formater du vil ha. Du kan egentlig gå uten gjennom hver software, men enigheten om hva som hva, blir da viktig. Sånn at bare bredden på et vindu, så har du 4 bredder. Lysåpning, selve bredden på vinduet, lysåpningen i glassplaten, og når jeg lukker opp, så rømningsveien som tekkramene. Så du må vite mellom 2 parter hva som hva, og da kommer disse standardene for å beskrive hvordan det gjøres. Og det skal jeg ikke ta så mye om det, skal jeg ta den. Det da, og her mener jeg at det mye penger å spare da. Mye penger. Jeg mener, og det derfor jeg spurte litt sånn tankemessig hva som skjer. Jeg mener at Statsbygg, hvis de sammen med andre aktører setter seg ned og spør vinduer, og så konkret må det være da, for det kan ikke liksom, veldig ofte så det sånn at folk, ja, vi skal gjøre noe, ja, men da gjør de. Og dette gjør vi en gang som en strategi, og så sier du vinduer, hvilke data viktig for det, og da bruker vi ISO 9650, vil jeg bruke som prosessstandard, definert på tidsbegreper og sånn, og roller. Hva viktig? Og da lager man en informasjonsmal, en template, på det som viktig. Klassifisering, for Statsbygg så det T5, kanskje for de som bygger jernbaneinfrastruktur, kanskje ikke bruker T5, men denne modellen, denne prosessen, tillater å bruke alle typer klassifiseringer. Jeg vil kalle dette for det, vi kaller dette for det. Og så det de ulike datasettene, som kan være knyttet til avfallskoder, til environmental impact, altså grønne data. Det kan være data jeg trenger for å bytte ut produktet. Ofte dette facility management data, hvem installert eller når ble installert, men det en prosess da. Så det I Commonly Define så det på en måte blitt enig, og når jeg lager en attributt, så sørger vi for at det ikke finnes duplikater. Det var jo vi poliser da. Så hvis noen andre har lyst til å bruke den, så kan de bruke den, men da den definert. Og det da har vi laget et verktøy for det da, som heter Commonly Define. Og her har jeg bare tatt et eksempel da, Reaction to Fire, som jeg kan ha, her bruker jeg det stedet buildingSMART til overskuddelse. Så når jeg etablerer en egenskap, så må jeg forklare, og det krever jo denne standarden da, jeg må forklare hva denne egenskapen, og da må jeg skrive her, egenskaper hos produkter som under pyrolyse bidrar til en brann som eksponert under angitte prøvelsesbetingelser. Det står I norsk standard. Så, og I tillegg skal du ha en del attributter for egenskaper. Hvilke domene, så det vil si det miljøfolket som ansvarlig. Nei, det teknisk avdeling. Nei, det de som driver drift og vedlikehold. Nei, det Så du lager en data governance modell som gjør at det du ønsker som data blir bestemt av domeneekspertene. Og enhver kan foreslå endringer, men det de domeneekspertene som egne brukere som sier ja eller nei. Og gjennom det så får du da til syvende og sist en maskinekspertkode, en GUI da, gjennom det som heter buildingSMART Data Dictionary, som jeg vet ikke om alle kjenner til, men som IFD-standard, som vi jobber sammen med
side om side da, med IFC, som en mer geometrisk brukt i geometri, men hvor folk putter inn data der, men da får du mange utfordringer når du går videre fra design. Da. Du trenger mer data når du går videre. Og da kan du integrere denne strategien videre fra en template til å sette de kravene. Og her kan jo ulike aktører ha ulike typer krav. Ulike typer prosjekter. Da er det visningsmodus på meg. Ja, sorry. Jeg bare setter litt mellom noe. Så dette er en generisk her, og så går det litt på tid da. Men når du da definerer kravene dine, så sier du hva er det jeg ønsker informasjon om, og eventuelt om du ønsker å sette noen nivåer, uverdig skal være større, rik, eller hva det må være. Og så til syvende og sist så blir det en spesifikasjon, og da kommer vi mellom det som er viktig å si. Da har vi en as-design. Altså det er dette jeg ønsker å bygge. Og de dataene må du låse, for de skal du ikke forandre på. Så hvis du overskriver det med det som er bygget, så har du faktisk vet du ikke hvilken klasse som lå på den døra. Det er en gammel use case. Og så har du det som er viktig. Hvor kommer dataene fra det som bygges? Og det er litt, da har vi et verktøy som heter Cobuilder Collaborate, som nå erstatter et verktøy som heter Product i Norge da. Men det betyr at det kravet du har satt i tidlig fase, da kan du samle inn data fra byggeplassen, det vil si rørlegger, elektriker, maler, skal levere 14 punkter med data, og skal du sjekke at det som kommer fra byggeplassen er riktig. Dette har vi gjort cirka nå på 30 prosjekter i England. Jobbet mye med Ministry of Justice og Ministry of Defense og British, ja, det er masse myndighetsdrevne ting der borte. Men det handler om å ha en gyllen tråd da, på dataene dine, og at alle i næringen bruker de samme dataene. Og det er tilbake til det kommer fra disse standardene da. Så i dag, dette jeg laget en tweet på dette her, nei, jeg laget en melding på dette på LinkedIn i går, og det var voldsomt respons, 98% positivt, 2% negativt. Problemstillingen ligger her, det er at de som bruker disse verktøyene her, sitter i sin egen verden og definerer egenskaper. Og det er en utfordring da. Så hele den standarden som kommer, den tvinger folk til å bli enige, fordi det definerer prosess på hvordan alle som skal definere sin datastruktur skal definere dataene sine. Og det åpner opp for ekstrem grad av innovasjon. Det betyr at de prosessene vi bruker i dag veldig lang tid på, for eksempel å sende et vindusskjema, som NCC var et eksempel vi har i Norge, så bruker vi under et sekund da, fra å ta IFC-modellen, at du bygger opp i hvilke data, akkurat hvilke data Nordan vil ha, og det er 3 møter med Nordan, og da vet vi akkurat hvilke data Nordan vil ha, på det steget og det steget og det steget. Det betyr at NCC kan sende data fra sine 2000 byggeplasser 12 måneder før til produsenten. Med akkurat hva slags type bygninger det er, ligger i nærheten av vei, og så videre. Og så til syvende og sist så kommer det produksjonsdata. Og dette er maskinlesbare data, det er viktig å si. Så har vi altså tatt designmodellen vår og flyttet inn i produksjonen hos en produsent. Og det er derfor jeg sier at kravstillingsprosesser da, de går sammen med større del av byggeprosessene. Så nå er det 3 minutter igjen. Cobuilder Define, det er et verktøy for å standardisere egenskaper. Jeg har ca. 20 mennesker da, som sitter og leser standarder til daglig. Og det som er morsomt med standarder som man har i Norge, det er at det er europeiske standarder. Så at vi har de samme regler for produksjon og design av vinduer i hele Europa. Så vi sier at en property er lik, og da kan du oversette den til alle land, og dataene brukt på et prosjekt for en aktør kan brukes i mange land. Det er veldig effektivt. For NCC, som jobber i 4 land, så er det ekstremt besparende. Så Cobuilder Define er et verktøy for å definere datakrav. Og så har vi et verktøy som er lignende det Thomas
så på, som heter Public Specify. Det kommer nå i mars. Hele plattformen vår med alt det. Akkurat den delen der kommer i mars. Handler om Specify. Og det handler om å sette krav. Og det kan man bruke til eksisterende byggverk, eller som en strategi da, i fremtiden. Og MVD-XML er en av de tingene som vi ser at vi det har vi skrevet med i vår backlog. Så det er vår automatisk sjekke da. Ja. Så er det en ting som jeg brenner veldig varmt for, og det er produsentene. Hvem har tatt med produsentene i sin dialog? Hvor er produsentene? Og det mener jeg er et hull fra mange strategier. Da. Må ta med hele verdikjeden. Så må ta med produsentene, sånn at når jeg kan peke på dette her, så skal jeg kunne bare ta en strek på det og si, dette vil jeg ha. Og da ligger alle attributtene på dette her, det jeg vil ha, som er knyttet til den barcoden. Det kan produsenten få med. Og da har vi blitt enige mellom produsenten og meg, på et generisk nivå først, så blir det spesifikt etterpå, når jeg får produkter. Så produsentene, jeg mener at det er et område vi har neglisjert litt. Og så er det denne løsningen som jeg snakket om, at vi har veldig mye data allerede. Ekstremt mye data, men det handler om at det ligger i løse lufta nå, så må man ta tak i det da. Nå har vi et verktøy som heter Collaborate, som i dag heter Product Exchange, som henter hvor man kan sette disse kravene, distribuere det, som vi så i ISO 19650, at du skulle distribuere det til rørleggeren. Så rørleggeren er ansvarlig i en byggesak, for å levere disse dataene her. Det er viktig å si at det stopper ikke på design, fordi byggeplassen må inn, og verdikjeden må involveres i å avsjekke og avstemme at det de har designet faktisk blir bygget da. Og digital tvilling er både en som designmodell og en som bygget modell. Og den som bygget modellen, det er Collaborate. Det er den man gjør det. Så det var egentlig det jeg hadde. Then we have 15 minutes for questions, and we could extend it for those who are really eager. So any questions for the topics that have been discussed today or presented? And please do it in English so that also Thomas can understand the questions. No questions? So it is going to be a transition now from the buildingSMART Norway guide. There will be no new users registered, and the current users will get information about how we transition into new solutions. Basically, it's going from buildingSMART is not going to provide a software tool, but we are still going to provide a community for defining common requirements, and we are also going to publish them as templates in an open standards, so that regardless of what requirement tools you are using, you can base your requirements from those templates. That's the transition. Any questions regarding that? What's the status of them, and then what formats? The templates? Yeah. The status is that it's in the first version still, and it's the format is MVDX, but we need to. What the plans now is to we have established a technical user group, and we need to review those templates because it's based not directly on IC. It's based on our logo directly, and then that affects how you could do the automatic or standardized checking. So I think the needs have been documented by the users, and the technical format needs to comply with the standards. And that is work that we are going to do in the technical institute. So it's also a community effort in the buildingSMART network. So
So that's the thing. And status of the Norwegian context on the status. Yeah, the status on the Norwegian context is that now the work is being done in the SNK, and that is working with experts according to the process and sort of verify, because we have data available. So it's verifying and sort of enriching the data we got from the COVID content and the ET content. Yeah, that's the status. Is it available but not people out, or is it? It is concepts available in the dictionary and concepts, and then we have the context. Like context in the dictionary is where you store the relationships between different concepts. That is currently private, so you can't access it. We are going to enrich it, and at some point when it's ready, we are going to launch the first version of it. And we are currently putting together the necessary equipments, because it's not going to be buildingSMART Norway who is the content owner, if you will, on that. We are hoping that that is something that Standards Norway could be, and it's a more, it is Norwegian standardized content, so that's a more national home or owner, if you will. That is to be signed. More questions? So as an ending note, we have lifted the sort of requirements for information today, and we want to have sort of information requirements as and the different aspects on that as a topic for workshops, as Lars said, and also other members' meetings. So, and if someone wants to take part in the discussions, either digitally, we have a Slack channel, as Frode mentioned. Please join that. It's free for also, like, go to buildingSMART.no/Slack and get a user. I just tried that. I couldn't find it. Yeah, so when you get into Slack, there are lots of channels, and they are open. They are not loaded in your face when you get in, so you need to press on the channel, and then you get the list, and you search for the tema underscore, what was it? Kravstilling. So that's, and then it's open, but you need to select that channel, and then you get access. So yeah, it's a bit tool specific. Could you start with the address of